Du hører jo her også. Ja. Den knirker da. Jeg har en stol i laget av 100% av strå. Og så har jeg, skal jeg spille en podcast med den, det bra. Ja, og så bor du midt i krysset på Carl Berner. Ja, ja 100 meter nede for, ja, men... Ja. Ikke bevegelig å undersel. Nei, de er jo helt sykt solide, de vinduene her. Altså, hvis jeg åpner vinduene, altså det bare lastebilen, ja. Lyden lastebilen kommer inn med en gang. Når du lukker det, så er det sånn... Ja, det blir vaken. Helt... Men det tror jeg det har gjort med vilje. Ja, jeg vil jo håpe det. Jeg bodde jo... ikke så langt ned der Toftes gate. Ja. Jeg hadde jo fra soverommet så kunne vi strekke hånda ut i trærne i Sofiemerparken. Ja. Og kjøpe harsen din. Ja, bare kaste ned en sånn pose og så trekke den opp igjen. Så for meg som var en gammel drug dealer, så var det perfekt location. Nei, men vi, da var det sånn at det samme. Det er sånn vakuumtrykk omtrent når, ja, du lukker vinduene. Og da, men om sommeren så er det nødt til å lade opp da. Og da var det jo bongo-trommer til langt på natten hele sommeren. Så litt av skjermen, men deilig å kunne stenge det ut av det. Ja, det ble sånn. Men jeg tenker vi bare er på nå, ja, og begynner. Yep. Kult at du kunne komme inn da. Det er andre gangen du er på en av mine podcaster, Sondre. Ja, det er stas. Takk for at jeg fikk komme en gang til. Jo, du er jo den eneste fyren som spiller Elitserien som jeg har på Messenger. Yeah. Men grunnen til at jeg inviterte deg er jo fordi du er jo proffotballspiller, spiller jo på Odd. Og jeg, som alle andre, har sikkert vært nysgjerrig på hvordan er det å være fotballspiller, hvordan blir man fotballspiller, hvor mye tid putter du inn. Så jeg tenkte egentlig bare å, for at du forteller alt i dag, men for de som ikke kjenner til deg, tar jeg med en gang, fortell litt, hvor spiller du nå? Og ja, nei, jeg heter Sondre Solholm Johansen. Jeg spiller i Odd nå. Jeg er oppvokst i Asker, spilte store deler av ungdomsfotballen i Stabæk. Så var jeg en tur innom Strømsgodse, og for de som følger norsk fotball, så er jeg mest kjent fra Mjøndalen. Spilte der i fem sesonger, og så dro jeg til Skottland, spilte i Motherwell, som er et lag rett utenfor Glasgow. Ja, vi skal innom, vi skal innom. Og nå er jeg i Odd da, så ja, kommer sikkert inn på det senere hvorfor jeg er hjemme igjen, men ja. Ja, dere ligger midt på tabellen, så altså, du er jo den store, sterke stopperen, ja. Rollen din, ja. Det har ikke blitt så mye mål. Nei, jeg er vel, jeg kan jo skryte på meg at etter, i 2019, etter 5 serierunder, så var jeg toppscorer i Elitserien. Hei! Med 3 mål på 5 matcher. Ja, det er kult da. Ja, så jeg er jo egentlig, nå har jeg 2 mål på, jeg har vært litt skadet da, så jeg har 2 mål på 10 matcher. 2 mål på 10 matcher. Ja, men det er jo veldig bra for en midtstopper, ikke? Jo, så... Jeg så du stanga inn en og ble utvist. Ja, det var nå sist det, mot Stabæk. Så... Rollercoaster. Det var mitt... Jeg har gått rundt og jinxa det i et halvt år, da. Men alle i Odd synes at jeg spiller så... Altså på treningene, synes at jeg er litt sånn... Litt for røff i spillstilen. Ja. Så jeg bare, ja, det kan hende. Jeg har aldri fått rødt kort, da. Og så har jeg gått rundt og sagt det, og nå fikk jeg mitt første rødt kort i karrieren. Men som midtstopper, er ikke det litt tøft, da? Å ha rødt kort, å få rødt kort? Jo, men det er jo litt sånn... Litt tåplig på 3-0, når vi leder 3-0. Han er jo alene igjennom, og jeg kan bare la han gå. Men så valgte jeg å sparke ned, og så... Ja, for du må fortsatt stå over neste kamp, da. Ja, så da måtte jeg... Eller, ja, jeg måtte stå over mot Sarpsborg for helg. Så skal jeg spille mot Vålinga nå til helgen. Jeg tenker liksom at Sergio Ramos, som i hvert fall kanskje ikke i alles øyne, men som i... Mine øyne. Ja, er liksom en legendarisk midtstopper som gjør alt, og... til midtstopper å være bøtter i en mål, eller bøtta i en mål, da. Altså, det var jo det var sånn, altså, oddsen for at han skal få rødt kort, det var jo... Jeg kikket faktisk på det om dagen, han har vel noe, det er helt sikkert, var det 32 eller 38 rødt kort, og det er sånn 200 gule eller noe sånt, og det er bare helt bananas, men i Spania og mange andre ligaer, så nullstiller de jo kortene etter jul. Så du kan, altså du soner etter 8 gule eller noe sånt, og så nullstiller de det etter jul. Så du begynner på null. For de vil ha litt, røffere? De, ja, det er jo, de deler ut kort som om det var... Pokemon, da? Ja. Rysekort?
Men ja, fordi nå det jo Odd, og dere ligger midt på tabellen. Hvordan det liksom, hvordan det var nysgjerrig på, som sikkert et jævla lett og kjedelig spørsmål for deg, men hvordan hverdagen din? Hvordan en vanlig mandag, en vanlig tirsdag? Trener dere en gang, to ganger? Liksom? Hvordan? Ja, det jo en jævlig vanlig og jævlig kjedelig spørsmål. Nei, det egentlig kurant, for det ikke så mange som vet hva vi driver med. Man ser bare en gang i uka på søndag eller lørdag eller når det. Så vi kan begynne fra søndager da, som er kampdag. Da det, la oss si at vi hjemme da, spiller hjemme. Da det stå opp, spise frokost, gå en tur, dra på stadion, spise kampmat, eller på restauranten som vi gjør i Skien. Ja, ja. Noen tre timer før, så det match, og så tap eller vinn, spiller ingen rolle. Så kommer vi inn på mandag på det de kaller for game debrief, at vi går gjennom kamp. Når på dagen er det nå? Hvor tidlig begynner du liksom? Dagen etter kamp, fotballspillere sliter med å sove etter kamper, eller ikke bare fotballspillere. Folk som driver med idrett, eller gjør ting som involverer adrenalin, bruker ofte litt tid på å lande nå. Så vi får litt tid til å sove ut dagen her på. Så vi har vel oppmøtet sånn 11-12, og da har trenerne gjort analyse fra kampen, så da presenterer de analysen ris og ros. Og så har vi en liten treningsøkt i gymmen. Styrke, sykling, par timer. Og så det lunsj, og så det hjem, og så det fri to dager etter kamp. Så det altså da fri tirsdag og fri onsdag? Nei, fri, altså dag to etter kamp fri da. Ja, sånn, ja. Så tirsdager stort sett fri, for da sånn fysiologisk så det mest disponert for skader to dager etter kamp. Ja. Kan ikke sciencen bak det, nei, men hva gjør sånn det blir for ja, det to dager etter kamp liksom da man skal være mest i ro. Så det vi pleier å gjøre da, å ha en rolig treningsøkt på egen hånd. Noen møtes og har en gymsession, eller tar en joggetur, eller jeg liker å spille golf, så det er ofte da. Også onsdag så det inn klokken 9, så det en rolig sånn tøye vi aktiverer, siden vi har hatt fridagen før, så det sånn aktiverer vi. Også det en tung styrkeøkt, og så det ut og løpe på banen. Og så det... Du sier løpe, altså uten ball? Ja, det kalles bare for... Altså det en aktiveringsøkt da, så styrke og løpingen bare for å få i gang kroppen etter en dag fri. Og så løper vi litt, og så har vi litt sånn firkant og fotballtennis og bare litt kos. Så da vi cirka en halvtime på feltet. Så det inn, spise lunsj, ha litt møter, og så det en ordentlig fotballøkten da, i ett-tiden på onsdagen. Og så torsdag det... ja, så onsdager og torsdager da, som midtuke, det det av de tøffeste øktene. Så da vi ofte 2-3 økter om dagen. Såpass da? Ja, så det styrke, fotball og så fotball, eller bare fotball og styrke. Så i går så hadde vi, ja, som tradisjonelt torsdagsøkten da i går. Den vil da være møte opp, spise frokost, slappe av en time, drikke kaffe, prate drit, og så, så det ut og ha en voldsom fotballøkt. I går var den i 2 timer. Og så det inn i gymmen og ha sånn sprintstyrke, som en sånn mer eksplosiv form for styrke. Og så hadde vi lunsj etter det, så var det hvile litt en times tid, og så var det yoga etter det. Og så var det... Det så mye greier. Ja, og så på da, den tradisjonelle fredagsøkten, som to dager før kamp, den veldig rolig. For da har vi gått ganske hardt ut på torsdag, så det viktig å roe ned for å bygge opp momentum da, inn mot søndagen. Så alt handler egentlig bare om å bygge opp sånn at vi skal pike da, uken på søndager. Ja, ja. Så, så fredag, helt rolig, vanlig oppmøte 9, frokost, hvile en times tid, litt møter kanskje, og så aktivering i gymmen, og så rett ut på feltet en times tid. Og så dagen for kamp, så det, vi får vite laget som skal spille. Vi går gjennom motstanderen.
Ja, eller først vanlig frokost, og så hvile, og så møte, og så gå gjennom lagene, motstander og vårt lag. Og så er det ut og ha en sånn kampforberedende økt hvor vi går gjennom døde baller og ja, bare får i gang kroppen. Men altså, dette var mye veldig, altså det var mye mer detaljting, altså fra trenerens side enn det jeg trodde. Ja, Jeg nå trodde har det jeg. var liksom møte opp klokka 12, kickabout i 2 timer, og så, eller kanskje at folk drikker en kaffe og sånn, Ja. og så liksom inn og jazze litt med gutta, og så kanskje de som har vondt et sted må ha fysio, og så ferdig. Jeg trodde det var om å, hvis du sier 3 ting, burde du ikke helt herpa i kroppen? Jo, men det er jo på en måte på samme måte som jeg har brukt hele livet på å bli fotballspiller, så er det mange av de som har brukt hele livet på å bli fysisk trener og fotballtrener. Så det er folk som kan greiene sine, altså. Som legger opp planer sånn at vi skal være best mulig på søndag. Men hvor lenge har det vært så proft? Når er det du begynte å spille eliteserienivå eller førstelagsnivå, liksom? Jeg har hatt en litt sånn annerledes vei til toppen, holdt jeg på å si. Men altså, det sier jo seg selv at Mjøndalen var noe annet enn Strømsgodset og Odd, så min på en måte senior-proffkarriere, hvor jeg var en fast del av en startelver, begynte da jeg dro til Mjøndalen, jeg var par og 20, 21 kanskje, ja, 21. Og det er jo ikke en sånn, for folk som kjenner fotball eller norsk fotball, vet jo at Mjøndalen er en litt sånn annerledes klubb. Der oppleves som kanskje litt mer uprofesjonelt og litt mer sånn gjøgling. Det er bra for seg der med sånn hygge, Ja, litt mer sånn hyggeklubb. brakkestemning og brødskivestemning. Og det på godt og vondt, da. Det gjorde at man får en litt sånn, ikke ironisk distanse til toppidrett, men litt mer sånn, ja, det sitter i huet, liksom. Det er begrensa hva alle disse restitusjonsmaskinene kan få til, som vi ikke bare kan, ja, få til sjøl, da. Men det gjorde at liksom alt av profesjonalitet som man har hørt og lest og vet er bra, da, det har du måttet gjøre selv. Så vi ble på en måte profesjonelle i tankegangen. Det ble liksom ikke mata i trynet vårt, da. Så når jeg ser på de unge gutta i Odd nå, som har det så profesjonelt, så mange støtteapparater som følger de opp, sånn, så tror jeg de hadde slitt mer hvis de hadde blitt dyttet ut i en sånn slags, kall det, Mjøndalen-hverdag, da. Hvor ikke alt blir 100% fulgt opp av andre til enhver tid. Hva syns du om da? Fordi det er ikke for mange som ikke har lyst til å bli fotballspiller. Veldig mange har lyst til å bli Ja. fotballspiller. Det virker så dritfett. Nå sier jo jeg er jo født i 94, og du er født i 95, er det ikke Jo. det? Så de jeg har sett på når jeg vokser opp, altså de beste er jo alltid seriøse. Stort sett. Men så har du jo noen unntak som de som kanskje engasjerer mest. Og som Ronaldinho var jo sånn, kanskje når jeg var 10 år, så var han pika han og var på sitt beste. Og ut fra det jeg kan lese og se, så var jo han alt annet enn interessert i å trene hardt og gjøre det han skulle. Hva tenker du om hvor proft det har blitt og sånn? Syns du det er bra, eller syns du det er kjedelig? Altså, for meg personlig så ser man en sånn kjempeforskjell bare de siste 10 årene i forhold til alt av forskning og penger. Eller kanskje 20 årene, da, ikke 10. Men det er så sinnssykt mye mer penger i fotballen nå, i hele verden. I norsk fotball Ja. Altså sånn, ikke nødvendigvis at de lønner noe mer, det gjør de ikke. De hadde for eksempel Namskog og Gunnarsson-tiden i Stabæk i 2008-2009, så satt jo gutta på 6-7 millioner og sånn. Men jeg mener at altså TV-avtalene er jo dobbelt så store nå. Altså det er mye mer penger, det er mange med flere arbeidsplasser, flere arbeidsforhold som er avhengig av suksess, eller avhengig av, ja, av klubbens suksess, da. Og det tror jeg gjør at det blir en sånn, alle klubbene får en sånn større eierskapsfølelse, da. At oi, her må alle ledd funke. Og så er det i overgangssummer, da, så de ser jo at hvis de investerer på lavere nivå, eller på yngre nivå i klubbene sine, så får de solgt spillere for hundrevis av millioner, da. Så jeg tror det bare er en sånn naturlig ting, at fotballen utvikler seg hele tiden, og ja. Så det
Så hva jeg syns om det, jeg syns jo det er litt sånn, jeg er vokst opp med historier om Klaus Lundekvam og gutta der, så jeg syns jo på en måte det har vært litt av sjarmen med fotball. Ja. At du kan, den er litt sånn helt om natten, helt om dagen opplegg. Og så skjønner man jo at med globaliseringen av fotball så er det mange, det er ikke bare nordmenn som kjemper om plassen på Stabæk sitt A-lag, liksom. Det kommer folk fra absolutt hele verden og Ja. kjemper om de samme plassene som Karsten og Ola på gutter 19-laget, liksom. Så man er nødt til å, om ikke ofre mer, så er det i hvert fall større konkurranse om de plassene nå. Ja, altså, har du hørt om Klaus Lundekvam? For jeg leste Peter Crouch-boka, hvor det står at de spilte vel sammen i Southampton, hvor Student Tuesday eller sånt, og da var det sånn pound, altså one pound, one shot, og han dro med Peter Crouch ut og har festa jo som faen. Og jeg har bare hørt sånn historie fra Premier League på tidlig 90-tall, hvor alle som var nye på laget, liksom på joggeturen, så tok liksom veteranene la oss jogge, og så var det egentlig bare jogge til en pub og få dem til å drikke så mye som mulig. Jeg skjønner jo at det er en balanse der. Altså, jeg hadde ikke likt å være drita flere ganger i uka, liksom, men jeg syns jo det er morsomt at det kan være rom for liksom mer slack, da. Men igjen, jeg skjønner jo det. Altså, hvis du ser Å ja, Ronaldo. Selvfølgelig, han er jo god, men han har jo også virker som han har gjort alt dritseriøst hele tiden og alltid tatt sånn kuldeforskning, hatt søvncoach, gjort alt. Og så ser du at det virker, og du har lyst til å spille. Selvfølgelig kommer du til å bite tenna sammen og Ja, 100%. ta deg sammen. Det er jo klart at når du Hva skal jeg si da? Og det ikke for å høres superdramatisk ut, men når du ofrer hele ungdomstiden din, Ja. hele voksenlivet ditt, og for så vidt, ung voksen sådan, når du ofrer, ja, altså, ofrer tiden din, da, Ja. til dette, så lønner det seg å gjøre det ordentlig. Hvis ikke er det bare masse tid som er liksom brukt på fotball, som ikke kommer noe sted. Så jeg er jo litt sånn todelt, for jeg har jo vært kjørt den Ronaldo-greia med å stå opp før skolen på ungdomsskolen og trene og være først inn, sist ut, og gjort alt mulig rart. Og så møtte jeg hun som nå er kona mi, da, og så skjønte jeg at det er litt sånn Det er begrenset hvor sykt gøy det er å spille fotball når du ikke kan henge med kompisene dine på en fredag Ja. fordi du har tidlig trening på lørdag. Altså, så hvis man klarer å finne en sånn balansegang som jeg følte at jeg fant, da, Ja. på det å være sosial og det å nyte livet, ta seg to øl for mye i ny og ne, at de tingene der gjør meg lykkelig, da. Ja. Og den der psykisk balanse, fysisk balanse-greia, den koden knakk etter hvert, da. Så jeg er veldig tilhenger av at man må finne noe som passer for seg. For det er ikke one size fits all Nei. når det kommer til toppidrett heller. Du kan ikke Karsten Warholm og Braut Haaland, de har jo ikke samme opplegg. Selv om de er to sinnssyke atleter begge to, så er det han trenger sine ting, og Karsten Warholm trenger andre ting. Så Nå, er det rom for å gi sånn personlig tilpassing i en klubb som Odd, da? ja. Men er det sånn at noen får lov å slippe ditt og datt fordi alle veit at Sondre syns det er slitsomt med styrketrening? Ja, altså til en viss grad. Altså det er jo Du blir jo ofte hentet i en klubb, i hvert fall i kall det de skandinaviske klubbene, og nordiske klubbene, hvor vi har en sånn slags felles forståelse av hvordan man driver klubber, da. Det er litt annerledes i Tyrkia, hvor det er en president og en eier som styrer ofte sjappa i de landene der, da. Men i sånne veldrevne, strukturerte klubber, så har de ofte en modell som en spiller skal passe inn i. Ja. Så når du er nær en overgang, så snakker du med trenere, du snakker med sportssjefer, og de på en måte psykoanalyserer deg litt da når du snakker med dem. At Ja. liksom, okay, ja, vi har fått rapporter om at han er sånn, det passer inn i vårt system, da. Ja. Fordi jeg vil ikke si så mye som 50% av en spiller er kultur, men ganske stor del av en spiller
av en fotballspillers pakke da, er liksom det han bringer til bordet i en garderobe. Ja. Så hvis du har en som alltid unnasluntrer, så kan det oppleves som litt gift for en garderobe og en trener. Ja, ja. Men så har du spillere som er så gode, så du bare må la han gjøre greia si. Og det er, det er det aksept for både fra mange trenere, men også spillergruppen. Hvis det er en spiss som har banket inn mål, ja. Og han har bare, suksessoppskriften hans har vært å chille. Så la fyren chill. For akkurat det du sier der, jeg så på den All or Nothing Amazon-dokumentaren om Arsenal, ja. Og akkurat det skjer med Aubameyang. Og han kommer vel bare, han kommer en dag for sent hjem fra Frankrike eller sånt. Ja. Og så går det vel sånn, jeg kan tro det går 2 måneder, hvor siden han kommer en dag for sent, så får han ikke trene med laget, og så etter hvert så tvinger han og de fram at de må selge han. Og, da, og spillerne sier jo selv, å jeg savner han, ja, men han er jo kjent for å chille litt og gjøre sånn, og Barcelona kjøper han jo for sikkert massevis av penger, alt det han sier. Men det er jo, ja, det er sikkert, det må være mest sannsynlig være fordi Pep Guardiola er så streng, nei, ikke Pep Guardiola. Mikkel Arteta. Ja, Mikkel Arteta er så streng da. Ja, det er jo samme typen da. Ja, altså, de er jo, ja. Det er derfor jeg, fordi jeg er vel hverandres, eller han er vel måtte proti, hva heter det? Protégé. Ja, protégé. Ja, han er jo litt sånn... Han virker streng. Ja, og jeg tror det er lettere i en klubb som... en så stor klubb som Arsenal, hvor... som har brukt så mye penger på Arteta og hans prosjekt, da. Ja. Så tror jeg det er litt lettere for en trener å si sånn skal jeg ha det, han skal bort. Ja. Fordi du på en måte klubbledelsen og eierne kjøper Arteta-pakken opplegg. Ja. Ja, ja. Så og jeg tror jo at det er veldig fint når du skal bygge klubb, men det er klart hadde Arteta, nei Aubameyang banket inn 20 kasser på 20 matcher før denne episoden, så tror jeg det hadde sett en litt mer merciful Arteta, men og så er jo alle trenere forskjellige. Ja, ja. Ja. Hvilken klubb i Norge er det som er mest sånn gjennomprofesjonalisert i dag da? Det er sikkert Bodø-Glimt da. Så er det litt sånn når det blir låst opp i Tromten her Bodø også, så er det sånn, hva annet skal du gjøre enn å være gjennomsyret profesjonell? det er litt vanskeligere for en klubb som Vålerenga, hvor du, du bor i Norges eneste storby. Kontroversiell melding, men liksom, du bor i Oslo, hele familien din er, altså, det er så mye, jeg vil ikke si fristelser, men muligheter da, ja. Til å ha et sosialliv, til å gjøre ting utenfor fotballen. De fleste som drar til Bodø eller Troms eller whatever, de drar dit bare for å spille fotball. Ja. Og de drar dit for å vinne, og de drar dit for å trene, og familien deres er der bare fordi han skal trene og vinne. Så jeg tror det er lettere for de å kjøre en sånn helproff, du skal være her 8 og være her til 7 på kvelden. Altså, og så er det jo klart at det hjelper å få voldsomme resultater. Men jeg vil jo tro at hvis jeg bare skulle liksom gjettet helt uten noe, ikke noe sånn kvalifisert gjetting da, så hadde jeg sagt Rosenborg og Molde, mest penger. Og penger gjør mye med profesjonalitet. Det må jo være enda kjedeligere å bo i Molde enn i Bodø også, da. Ja. Er ikke Molde sånn, jeg har jo bare vært der, jeg har kjørt gjennom der et par ganger. Det er jo en ekstremt liten by. Ja. Det eneste som på en måte, jeg vet ikke, ass. Ja, det er utrolig fin sånn, ja, det er jo forstått i Tromsø. Natur og sånn, da. Ja, ja. Ikke at det er noe sånn appellerer voldsen til meg. Ja, Molde er ganske kjedelig, ass. Men, ja. Men sånn gjennomproff, da, så har de så mye penger på Røkkeløkka, og er det noe de trenger, så får de det. Men både Bodø og Molde har vært utrolig flinke til å selge spillere for hundrevis av millioner de siste årene, da. Så, og kommer til Europa annet hvert år omtrent, så det er jo... Ja, Molde spilte jo nå nettopp mot Galatasaray. Denne episoden her spilte vi jo inn da rett etter første oppgjøret, og jeg så bare slutten i går. Så fikk du det med deg? Ja, skolen min er sånn at så satt jeg og så på mobilen, og så bare,
At det var en nordmann som skårte for Galatasaray på overtid. Ja. Det liker ikke Moldenseren. Men hva tenker du om når du ser, du, heier du på, blir Molde da en, et lag du heier på for at norsk fotball skal komme seg ut, eller er det dine rivaler som du ikke undersøker? Nei, jeg er kanskje sånn, jeg kaller det atypisk fotball. Jeg bryr meg liksom ikke så mye om fotball. Nei. Men jeg... Altså, mye mer enn sikkert Average Joe, men jeg synes det er jævlig fett når norske lag får det til, og norske spillere i utlandet får det til. Og jeg vet jo at jeg får jo bedre arbeidsvilkår hvis Molde kvalifiserer seg til Champions League. Da får jo klubben min 5, 6, 7 millioner eller noe sånt i lojalitetsmidler. Ja, Odd? Ja. Hvorfor det? Fordi det er TV-rettigheter som drypper på Molde som vi får. Wow. Sånn lojalitetsmidler til Elitserien. Hmm. Så vi får jo en 5-6 millioner ekstra, og hvis Molde eller Bode eller whoever gjør det bra i Europa, så rykker vi opp i sånne europeiske rankingsystemer, altså norsk fotball eller Elitserien, som gjør at i stedet for 4 lag i Europa, så kan vi få 5. Ja. Så det gjør jo at jeg personlig er et steg nærmere mer penger. Ja, det er bare med. For det er det det handler om. Ja, 100%. Men hva tenker du da når du ser, det må jo være drømmen, altså, det er jo mange drømmer i fotballverden, så først bare å kunne leve av det. Jeg tror jeg hadde vært happy hvis jeg kunne spilt i Obos, altså så lenge jeg kunne hatt kun gjort det, så tror jeg det hadde vært, synes det hadde vært ganske fett. Og så har du jo Elitserien, og så kan du si at å dra til utlandet er det fete, eller være i Norge og så få lov å spille i Europa er det fete. Hva, er det, hva har liksom vært, har du et mål, og hva er... Hva ja, det målet er nådd for, og drømmene er nådd for lenge siden. Det var jo å kunne leve av det. Ja. Jeg husker, det var det jeg sa til fatteren jeg var liten. Liksom, tenk å leve av det her, liksom. Mm. Mens jeg pilte ut grusbiter fra knærne mine da jeg var liten. Så det har jeg nådd for lengst. Og så setter man seg jo mål. Jeg er jo, kall det, yrkesskadet som toppidrettsutøver, at man setter seg mål, og så delmål, og så enårsplan, toårsplan, femårsplan, og så videre. Ja. Så målet mitt nå, da, etter jeg har kommet hjem, det er jo liksom bare å kunne... Altså, jeg har ikke noen sånn ambisjon om å spille til jeg er 40, liksom. Jeg har lyst til å... ha kropp til å spille fotball med mine barn og kunne gi meg på mine egne betingelser. Ja. Så vi tok jo et aktivt valg om å komme hjem til Norge nå i tidligere år, og det var jo med en baktanke av at om i 5 år så er jeg kanskje ferdig. Ja. Og jeg kunne jo dra til mange forskjellige utlandske klubber og liksom jakta penger. Og, yeah. Ja, og bare liksom... Ja, men sånn, fotballen er jo blitt så globalisert at man kan jo dra overalt og spille fotball. Jeg sier ikke at jeg kunne dra til Real Madrid, men at man kunne gjort mye forskjellig. Kypros, liksom. Ja, for eksempel Hellas, Kypros, alle disse landene her. Men når... etter litt samtaler, og så har jeg skjønt at jeg tydeligvis er jævlig sånn hjemmekjær, da. Ja. Og tid, og ikke for å høres for teit ut, så er tid med venner og familie blitt sykt mye viktigere for meg jo eldre jeg blir. For man skjønner at neste steg etter jeg har gifta meg nå er kanskje å begynne å tenke på barn og litt sånne ting, og da merker man at skulle gjerne hatt litt tid med gutta i Norge, beste kompiser. Før det, ja, liksom kunne være litt nærmere da, og da skjer en del nærmere Asker enn Glasgow. Men du var jo, når du sier du kommer hjem, fordi det har ikke jeg fått med meg før jeg bare søkte det, altså gjorde litt research til i dag, for siste gang vi snakket sammen var jo på en annen podcast, da var det i Mjøndalen. Ja. Du har vært i Motherwell. Ja. Jeg hadde ikke hørt om henne. Nei, det er jo... ikke heller, føler jeg noe. Ja, fortell, hvordan endte du opp der? Nei, som de fleste andre fotballspillere så har jeg noen agenter som jobber for meg. Ja. Atta og Christer som jeg bruker, de er veldig flinke, og de er et av 3 agentfirmaer som har blitt invitert til å være med på sånn, det er et sånt program, eller sånn en software, eller hva man kaller det, sånn Tinder for fotballspillere og agenter og klubber.
Så du legger på en måte inn, du swiper på en måte hvis det noen som matcher det du leter etter da. Ja. Og så var det en klubb i Skottland som heter Motherwell, som hadde lagt inn et søk på eller midtstoppere i min alder, med mine kvaliteter. Ja. Og da... Synes du det var kjekt da? Ja, så vi... Ja, det ble Netflix og chill i Skottland. Nei, vi dro... Nei, og så sa jeg bare, dette synes jeg jævlig kult. Ja, ja for du var gira på det. Ja, jeg var gira på alt. Altså sånn, uansett hvor det var, så var jeg sånn, nå drar vi på eventyr. Jeg var 25 liksom, nå drar vi. 26. Og så... For da tenkte jeg at hvis det noen gang jeg skal helt sånn uten konsekvenser kunne dra til utlandet, og på en måte chase drømmen da, så var det nå. Ja. Det er ingen andre enn meg og dama som vi må tenke på. Og Glasgow er jo halvannen time å fly unna, og de hadde samarbeidsskole med BI for Aurora, eller sånn, kona mi. Så vi, ting bare, det her kult, det gjør vi. Ja, ja. Og så vokste interessen, og så holdt jeg egentlig på å signere for Lillestrøm den sommeren. Ja. Og var egentlig klar, for jeg hadde godtatt personlige betingelser og sånn. Og så, så er det noe med det å kunne si til barna dine, barnebarna dine, og at du har spilt profesjonelt fotball i utlandet. Ja, ja. Og spilt foran 60.000 og 50.000 mennesker, og... Det er jo en virkelig drømmen da. Altså når du graver litt forbi det og bare kunne leve av det, så er det jo litt sånn... Men hva er det Motherwell sier til deg? Fordi alle vil, altså ikke alle, men mange vil til utlandet, men det kjipe er vel å bli sittende i utlandet, sitte på benken, være utenfor en spillegruppe hvor alle har en annen humor og språk, og man ikke liksom passer inn. Hva er det de sier til deg for å lokke deg, liksom? De kastet og bare sjekket efter på bordet. Nei, jeg er ikke så veldig sånn kresen på spilletid og sånne ting. Jeg var liksom med på eventyret, men jeg er klart at jeg hadde jo ikke dratt hvis ikke treneren hadde ringt meg ofte og sagt at han var virkelig interessert. Da. Ja, han gjorde det, ja. Ja, så vi snakket jo sammen masse, okay. Jeg og treneren. Og blir liksom... altså så er det jo sikkert 8 ganger så mye penger som jeg hadde i Mjøndalen da. Såpass? Ja, så, ja, for det lurte på, er det mye bedre betalt i Skottland? Ja, det altså jeg blir ikke, det er ikke generational wealth, nei. Men det er det er såpass at jeg at vi levde skikkelig digg i Glasgow, og Aurora var fulltidsstudent i Glasgow, og hadde ikke noe inntekt, og vi hadde levd det skikkelig bra og kunne kose oss, liksom. Ja, så det er bedre lønninger i Skottland enn i... Jeg skjønte, altså Celtic og sånn, skjønner jeg. Ja. Men de andre har jeg tenkt at ligger på sånn lignende nivå. Ja. Ja, altså du kan jo si at hadde jeg dratt i Rosenborg, så hadde jeg tjent 8 ganger så mye som i Mjøndalen da. Ja, ok. Det er så store forskjeller innad i Norge også. Ja, ja. Ja, i Mjøndalen. Folk har det som heltidsjobb i Mjøndalen? Ja, nå er det vel sikkert litt varierende, siden de har rykket ned og sånn. Ja. Og da går man jo ofte ned 20-30% til lønn. Ja. Men jeg kan bare si det. Jeg hadde jo, da jeg signerte med Mjøndalen fra Strømsgodset, det var i Obos-ligaen. Min første kontrakt der var 20.000 i måneden. Ja. Og så rykte vi opp, og da hadde jeg en kontrakt som var 45.000 i måneden. Mm. Så det er klart man kan leve av det. Helt fint. En vanlig snittlønn. Det er rett på, det er over snittet. Ja. Det er akkurat på snitt i Norge. Ja, det er vel sånn bang on. Men så er jo fotballspillere, tilhører jo den kategorien hvor du har en yrkeskarriere som varer i 10-15 år. Ja. Så å si at folk som tjener 3 millioner i året ikke fortjener det, for eksempel, da kan du fordele de 3 millioner i årene på de 4 årene du har den kontrakten. Ja. Eller la oss si at du tjener gode penger i 10 år. Ja. Så skal du fortsatt leve 40, 50, 60 år etter det, forhåpentligvis. Hvor du må finne en ny karrierevei. Ja. Men jo, det er dritmye penger i skotsfotball. Og folk som...
ikke vet det. Det skjønner jeg veldig godt, for det er en litt sånn underkommunisert liga. Ja, det min erfaring med det her er jo FIFA. Altså, når du, hvis ja. Du velger... Så kan du si det er ikke Motherwell Høy stoppet der. Ja, altså, de har bare en halv stjerne, husker jeg. Bare, ja. Fy faen, liksom. Ja, nå er Europas er det Europas 9. best, eller høyest rankede liga, det jeg dro dit. Ja, det er det. Ja. Så det er jo klart at championship i England er jo en bedre liga. Ja. Altså kvalitetsmessig, ja. Men den blir jo ikke ranket på samme system da. Altså Champions okay. League One er sannsynligvis bedre enn Elitserien. Ja. Ikke sant? Så og det rankingsystemet, det er jo ikke flawless, men ja. Vi ja, vi fikk jo 5 til 6 lag i Europa fra Skottland. Såpass, ja. Ja. Så vi hvordan er nivået da? Fotballmessig, fordi altså, du har to store, Rangers og Celtic. Mm. Og de er helt jævlig svære også. Det er sånn, jeg tror ikke, og det er sånn teit å si, men folk skjønner ikke hvor store det er. Nei. Altså, millionby da, Glasgow. Ja. Og i bygget, i leilighetskomplekset jeg bodde i, så bodde det to Celtic-spillere. Og rett over gangen for meg, så bodde en som heter Malik Tillman og han Ahmad, som spiller i Manchester United, som er på lån nå, de bodde ved siden av meg, direkte naboer. Ja. Og de kunne ikke gå ut av døren og gå på butikken uten at folk stoppet dem, og hvis de dro på restaurant, så kom motstanderlaget og skjelte dem ut, og de kunne ikke dra ut med kona si på restaurant og sitte i fred, liksom. Å, faen. Ja, så du... De, men de var da på Celtic? Og Rangers, ja. Henholdsvis. Ja, så de... de er superstjerner. Der borte, og så ja. Tjener de mellom 20 og 40 000 pund i uka, som tilsvarer 250 000 til 450 000 kroner i uka. Ja, vi har jo hatt noen nordmenn i Celtic da, Kristoffer Ayer var ikke han der lenge, og... Tor André Flo er en legende i Rangers. Ja, så, han er det da. Ja. Og Stefan Johansen. Ja, Stefan Johansen var der lenge, det ja. Så jeg sånn dokumentar når han var der også. Ja. Og treningsfeltet til Celtic, i hvert fall når den dokumentaren ble spilt inn, er forblåst gressmatte langt ute i Hudeheita. Ja, ja. Vi har ikke de noen sånn bra park midt i byen, hadde jeg sett for meg? Ja, en skulle jo tro. Rangers har det, ja. Litt nærmere byen. Men Celtic, sånn, jeg vil jo si at Celtic kanskje er hakket større. Ja, enn, ja i hvert fall globalt. Ja, så, men de har gigantisk kompleks da, ja. Vil jeg merke. Kvarter utenfor byen bare, ja, 20. Ja, det var bare hvordan de filmet. Ja, ja, men det er liksom, sånn oppe i åsen ja. Langt etter helvete. Men... Og det snødde, og det var... jo, og Ronny Deila var jo trener der i mange. Ja, ja. Men, ja, nei, så de er jo vanvittig store. Og så må man ikke glemme Aberdeen. Alex Ferguson ja, var jo trener ja, ja. Deres. De vant jo Europa-cupen da. Dundee United har hatt suksess i Europa. Hibernian og Hearts. Hibs og Hearts er jo liksom de store Edinburgh-lagene. Mm. Som tiltrekker seg 30 000 tilskuere hver helg. Ja, ja. De lønner jo 5-6 000 pund i uka. Men hvordan var det å gå fra Isaksen stadion, hvis det er det Mjøndal? Konsto. Konsto. ja. Mjøndal stadion, som jeg synes jo har sin charm på en måte, til å stå på ja. 60 000 i Skottland når du spilte mot Celtic. Hvordan var det? For du spilte de kampene mot ja. De store lagene. Mm. Jo, det var ganske sykt. Litt sånn litt rart, fordi det er en two-team league da. Altså det er liksom de to lagene ja. Som uansett hvem du heier på, om du heier på St. Mirren eller Motherwell, så stiller de, ja ok, men hvem heier du egentlig på? Ja, Celtic ja. Og Rangers. Altså, eller Rangers da. Så spillerne våre som ja, spilte disse kampene. De har jo sesongkort på disse stadionene, ikke sant? Ah. Så det er jo helt sånn rart. De er jo fanboys, og sitter og ser på kampene på mobilen, når vi kjører buss til bortekamp, liksom, så sitter de og følger med på Celtic eller Rangers. Så for, vi var jo en del utlendinger, eller engelskmenn og noen andre, og vi bare, fy faen, altså, nerd liksom. Ja. altså, for det skulle bare sitte bare og ha Rosenborg liksom. Ja. så det var litt rart. Men altså, spille foran 6000, det er sånn ut av deg selv opplevelse. Ja. Det kommer fra Konsto i hvert fall. Også, rekker du å ta det inn da på en måte? Ja, jeg er ganske flink til å distansere meg fra fotballgreia. Ja. Når jeg er på trening og når jeg er på kamp, så er det selvfølgelig alt oppslukende.
Men jeg har jo kompiser som knapt nok ser fotball, og vennegjengen min er jo middels interessert. Dama mi bryr seg i hvert fall ikke. Så jeg er ganske flink til å omgi meg med mennesker som ikke, eller som gjør at jeg klarer å distansere meg fra fotball. Ja, ja. Så når vi da snakker om det, litt sånn som du og jeg snakker nå, så bare, wow, det er ganske sykt egentlig. Ja. Liksom hverdagen min bestod av liksom spille foran 60.000 gærninger og 50.000 gærninger, og ja, det er ganske, det er jo gøy. Så hvis man klarer å anerkjenne at man er i, eller erkjenne at man er i underholdningsbransjen da, ja, og ikke tenke at alle de prestasjonene jeg gjør, at det definerer meg, men at det liksom, jeg er en del av underholdningen som foregår på matta da. Ok. Sånn, for det er så mange som er liksom psycho når det kommer til egne prestasjoner og liksom bare skal utvikle meg hele tiden og gjøre ditt og datten, i stedet for bare ta to steg tilbake. Bare. Det er egentlig bare fett at jeg er her. Jeg klarer det da, hvis du... Nå har ikke jeg, jeg fikk jo ikke, jeg har ikke sett noen av de kampene i Skottland, men hvis du lar en spiss gå forbi på overtid, ja, klarer bare, ja, ja. Nei, pytt, og de bare fucking manker og jævla rasse. Jeg står bare der. Nei, det er jo lettere sagt enn gjort, men jeg har jo hatt mine år hvor jeg har syntes at fotball har vært helt forferdelig, fordi du ikke klarer å skille da. Ja, ok. Så jeg er ganske tydelig på det at jeg har flere roller da i livet mitt, på samme måte som at når du er journalist da, så går du... Så har du på deg journalisthatten, ja, og så da er du journalist, og så går du, så jeg vet ikke om du har noe søsken eller noe sånt, men da er du bror, ja, ikke sant? Og så man har forskjellige roller da, og for meg så er fotballspillet bare en sånn hatt jeg tar på meg. Og det er en sånn fin, en av mine beste egenskaper sånn i arbeidslivet, at jeg klarer å bare skjønne at dette er ikke meg. Det, altså, de hater jo ikke meg. Eller de har ikke lyst til å drepe meg. De har lyst til å liksom drepe fotballspilleren. Ja. Han som var ute i 16-meterne. Så, så alle de der drapstruslene som man får, man må liksom bare... Det, ja, det er også, jeg vil jo si at hvis det er en... Altså, sportsdrapstrusler er jo... Ikke at jeg har fått noen drapstrusler. Jo, faktisk. Ikke direkte bare meg, men... Vi fikk beskjed når jeg jobbet i NRK, Vestfold og Telemark, at det kommer en fyr, eller det er en fyr som sier han skal komme inn og knivstikke alle som jobber her. Oi, det er jo syk. Så vi fikk beskjed om var... Ikke bedre å le. Jo, det er bare å le. Jo, det gjør ikke noe det. Så, og skal også sprenge hele NRK-bygget da. Og ikke NRK Marienlyst, men lokalkontoret i Tønsberg. Hater Vestfold og Telemark. Så... Så sa vi, ja, men hva skal vi gjøre med det, liksom, ha politikontroll? Og så sa de, bare pass på å se det litt sånn ekstra godt over skuldra når du går rundt. Jeg var sånn, kødder er det? Og så viste det seg at det var jo en fyr som ikke var helt frisk, som heller ikke var noe farlig, men også, når du bare får den beskjeden, og ikke noe mer. Så, og egentlig helt siden jeg begynte å studere, og jeg har aldri vært noe sånn opptatt av å skulle være journalist, men så første dag på studiet så sier foreleseren vår til oss at... Ja, skolen her var jo på liksom lista til Breivik da, hvor målet han var keen på å ta, og Jesus. Hvis han skulle gjort det her, så hadde han utløst brandalarmen, og så hadde vi løpt ut liksom nødutgangen, og så hadde han stått klær der. Det var det. What the fuck? Ja. Og så var vi på sånn journalistkonferans, og det var ikke kønn. Masse politi der, og ja, det var det. Altså, han sa det ikke som kødd. Nei. Men han fyren var en litt spesiell fyr da, han som sa det, så du trenger jo ikke å ta det seriøst, men han sa det i fullt alvor, ja. Og bare den der, vi var på sånn der pressebesøk i en svær dansk avis som heter Politikken, og jeg tror de var med, eller var en av de som postet Mohammed-karaktertegningene, ja. Så de har veldig bra sikkerhetsopplegg, og hele sikkerhetsgreia deres var egentlig bare at hele første etasjen i kontorbygget deres er et galleri, en utstilling, som du kan gå og kikke på, og så gjennom slusene da, så står det bare en fyr med sånn hettegenser, og så ser du hvor sterk han er, og så har han sånn ørepropp, så han er sånn spesialpolitifyr, så bare sto han og så på deg, bare sånn, nei, og så bare, så han bare sånn eyed you out, bare, du sjekker hvordan det var,
Og så bare nikket han rolig, så kunne det gå rolig forbi da. Så, ja. Og så må du inn i en sånn sluse. Så de hadde bare en sånn... Jesus. Han hadde liksom vanlig klær. Litt sånn som han dørvakten på Berghain. Ja, men du... Ja. Men han skulle liksom se vanlig ut, men du så på en måte hvor sterk han egentlig var innunder genseren da. Og ørepropp, og det så så mye som han hadde en sånn... Kanskje bare husker som at det var en vest, men fordi mange av de avisene som gjorde det... Ja. Ja, det var mange som var ute til dem. Ja, nå sporer vi helt av med sikkert... Ja, drapshusene dine. Ja. At sportsdrapshusene er litt sånn, det sies i affekt. Ja, det er jo så mye følelse. Hvis ikke du gjør noe spesielt, da. Ja, det var egentlig litt det jeg skulle sies det, med overgangen fra Norge til Skottland, at i Norge så har vi det så bra, stort sett. Med far for å generalisere for mye, så er vi jo litt sånn, vi har det bra. Ja. Og så... Så tenker man at, eller ikke man, men jeg tenkte i hvert fall, at UK eller Skottland, England, det er bra folk. Altså, det er mye sånn, ja, det er liksom, det er Skandinavia på en annen øy, liksom. Ja. Men det er jo ekstremt med fattigdom, mange av de stedene. Og Motherwell er jo en gammel sånn stålfabrikkby, ja. Så de... Som det er i utkanten av Glasgow, eller? Ja, kvarter... ja. Kvarter unna Glasgow, da, sånn, litt mellom Glasgow og Edinburgh. Så det er jo et... og så kom jo Margaret Thatcher med alle revolusjoneringen på 80-tallet, hvor de la ned union-greiene sine, fagforeningsgreiene sine. Ja, de forbød vel fagforeninger, hva var det de gjorde? Nei, var det ikke sånn at de, uten å... Ikke sitere meg på det, det kan være 1000% feil. Men jeg tror det var sånn at, fagforeningene ble såpass sterke at fabrikkene ble lagt ned, da. Ja, ok. Sånn at det ble alle som jobbet i fabrikk, mange av de som jobbet på mange fabrikker, fikk da sparken og gruver og fabrikker ble lagt ned. Så vi heter jo Motherwell Steelmen, ja, okay. Så det er jo en sånn stålfabrikk da. Men Motherwell, etter 80-tallet og sånt, så har det blitt sånn ghettofisering og masse høyblokker og folk uten jobb og, ja. Som står helt utenfor samfunnet da. Og for mange av de så har Motherwell fotballklubben blitt en redning, ja. Så det er jo skyhøye selvmordstall i byen og i Skottland generelt, ja. Og fotball er redningen for så sinnssykt mange mennesker, ja, ja. Så når du står der og hører disse historiene, og jeg tror jeg har liksom stått personlig og snakket med kanskje 1000-2000 stykker sånn, ja, ja. Hørt deres historier da. Og liksom hvordan fotballklubben redder de, så blir det sånn, skal ikke si at det, da er det greit å få drapshusler, ja, men da skjønner du liksom hva de legger i potten da. Og så ser de en som tilsynelatende ikke bryr seg om klubben sin, ja. Så tenker jeg, oh, fuck off liksom, hva gjør du her, dra til helvete og skal drepe alle du er glad i liksom, så ok. men tror du det er det? Jeg har ikke vært i Skottland, jeg var på utveksling i England, og nabobyen, det der hvor jeg studerte, var en sånn army-by. Ja. Altså at hovedgjørelsesbedriften var en militærbase, og med mye arbeidsledighet, og veldig mye, det var ekstremt mange folk fra Nepal av en eller annen grunn der. Ja. Men det er en ganske røff, litt sånn ghetto-aktig by, og det var helt nytt for meg hvor mye fattigdom det var i, var i England. Altså, og hvor enorme sånne council estates, og hvor... Ja. Og det er så rart. Man hører ikke noe om det, på en måte. Nei, Norge, eller, liksom. Altså, hvis ikke man følger med. Nei, men også bare hele estetikken i England, når jeg ser for meg i England, så tenker du med hjarta på rette staden, og hyggelige åser, og det er selvfølgelig den biten også. Ja. Og jeg var superheldig som bodde i en ganske sånn pen by. Mm. Men fy faen, det er mye støkt i England også. Det er altså den der bare lysstoffrør, og helt sånn firkantet greier, og... Det er jo, så jeg tror fotball blir jo mye, liksom. Det er jo underholdningen og redningen, og det er derfor de lever og dør med klubben sin, og det er underholdningen i uka. Ja, og så kaller jeg ikke gjenspeiler jo ofte samfunnet, men det gjør jo til en viss grad det, da. At det er, altså, sesongkort koster jo det det koster, og de har den inntekten de har, ofte ingenting. Og da går liksom hele lønnen til det, så man skjønner jo på en måte at de føler sin rett til å... call you out da, på de, hvis de mener at du ikke gjør en god nok jobb. Men hvordan var det i Skottland sånn all over? Er du fornøyd med oppholdet? Du var der i mange sesonger? To. Ja, jeg skulle jo gjerne vært der lenger, og føler liksom at jeg har litt sånn,
Jeg fikk ikke vist helt det jeg føler jeg kunne da. Nei. Så det som skjedde var første matchen min mot Aberdeen, så røk jeg Achillesen på langs i minutt 5. Så det er ikke sånn, altså Achillesen går sånn, så det var ikke sånn at den bare poppet, men den sprakk i to. Sånn 8... Og det var første kampen din i Skottland, eller første mot Aberdeen? Nei, første kampen min i Skottland. Det var 3 dager etter jeg signerte. Hvor lenge er man ute da? Nei, jeg var ute i 2-3 uker. Ja. Så det er jo, hadde jeg røkt en tasje, så hadde det vært 9 måneder. Men jeg spilte resten av kampen da. Ja. Okay. jeg er jo ikke helt frisk når det kommer til sånn, jeg er veldig god på å ha vondt. Ja. Så lenge ting ikke er farlig, så er jeg god på å ha vondt. Folk er jo forskjellige der. Så jeg måtte stå over 2-3 kamper, og så var jeg good to go, og så fikk jeg en liten skade til, og det er sånn jeg aldri har vært vant til. Så jeg kom til Skottland, masse trening, masse løping, masse alt mulig rart. Så kroppen min bare fikk litt sjokk. Ja. Så jeg kom aldri i en sånn god rytme. Fordi det var for hardt på trening, tenker jeg. Ja, han treneren vi hadde var veldig opptatt av at folk skulle løpe, og jeg skulle løpe like mye som en liten kantspiller liksom, på trening. Ja, ja. Noe som er hele natta. Jeg veide jo, nå veier jeg litt mindre da, men jeg veide jo 96-97 kilo ja. På våte gressbaner. Så det utgjør en litt større belastning, så på legger og akilleser og sånn, for du graver så mye ned i gresset med okay. tærne, som gjør at du disponerer, altså leggene blir mer disponert for trøkk da. Nei, så jeg skulle gjerne vært der lenger, og liksom fått vist hva jeg kunne. Og måten vi spilte fotball på gjorde at jeg følte at jeg ikke utviklet meg noe særlig. Det var okay. liksom kelking, og når du nærmer deg jul og ser at du trenger poeng, ja. Så driter det litt i hvordan det ser ut. Okay. Og når du kommer fra, liksom, fra kunstgress i Norge, da, hvor det viktigste er at det ser pent ut omtrent, okay. så var det en liten overgang. Det høres ut som retrofotball da. Ja, men altså, våte gressmatter og svære, ja. Tunge karer og mye løping og jo, men det er druseballen opp. Ja, det er old school. Charmerende, men ikke utviklende. Men hva tenker du når du ser sånne der jeg ser sånne der highlights fra gamle mesterskap med når Nederland var gode på 80-90-tallet. Altså, den fotballen man ser da, det går så jævla sakte. Altså, det er ingen, og det er sånn der, altså, matta underlaget er så ujevnt, og det er så klabb og babb. Og jeg håper da, for Guds skyld, bare du ser den der, jeg så faktisk den Champions League-finalen fra 2005, mot AC Milan og Liverpool på reprise. Istanbul, og det ser altså så treikt ut. Ja. Er det synet som bedrar, eller går fotballen, du som spiller, går det mye fortere nå? Ja, fotballen går mye fortere nå. Alle, absolutt alle ledd i fotballen går fortere. Altså sånn alt fra forsvarsspillet til spisser, men også liksom passningsspillet. Folk tenker fortere, eller om ikke fortere, så raskere i hvert fall. Ja. Og så er vi jo på en måte... Hva skal jeg si? Teknologiske fremskritt, da. Vi er bedre. Ja, men altså sånn vi... Ja, jeg skjønner hva du mener. Ja, altså, banemannskapene har bedre utstyr. Mm. Du kan spille 3 kamper i uken, og banen ser helt fersk ut. Så ser du nye matta til på Santiago Bernabeu og Real Madrid. De har 4 gressbaner som de bretter ut. Altså, den løftes opp. Du deler opp banen, og så forsvinner en gressmatte under jorden. Så kommer det en ny gressmatte opp, og så har de UV-lamper under banen som reparerer gressbanen som de da har tatt ned under jorda igjen. Og så tar de på en ny igjen, og så har de 2 andre i reserve, så de bare bytter gressmatte det. Å, herregud. Ja. Så, og det er en av de klubbene som jeg har skjønt, kanskje ikke de begynner å merke det enda, men som begynner å komme, det er derfor, visst nok derfor den Superligaen ble opprettet, fordi de kommer til å slite økonomisk, ja. Fordi de er vant til en økonomi hvor de må generere penger selv, og de største klubbene har fått eiere som ikke er opptatt av å generere penger. Nei, det er bare å spytte inn. Ja, altså det er et slags tapsprosjekt. Ja, det er jo egentlig som alle andre ting i økonomien da, det er liksom boblebasert, men
Jeg har ikke helt troen på at jeg tror at de bare er keen på å tjene mer penger, da, de Ja, men det superliga-folka. var jo det Real Madrid måtte. De tenkte, vi Ja. har ikke den eieren. Nei. Jeg må få Ja. generert mer penger, for ellers så kommer jeg til å bli løpt fra, var det han Ja. Florentino Perez tenkte da. Men han er jo en selger òg, ikke sant? Ja, Så ja. han vil jo bare selge det prosjektet der, Ja, sånn sant. at aksjonærene skal få mer penger, selvfølgelig. Men når du hører da de signerte Ronaldo, så tenkte de aha, han her skal få nummer 7 om 2 måneder eller 3 måneder eller et halvt eller hva faen det var for noe. Så det vi gjør nå, vi gir han nummer 9 først. Så for å få solgt ni Så draktene. selger vi 9 draktene. Og da på 2 uker så hadde de tjent inn i draktsalg det de betalte for han i Ja, men overgangsfri. det greiene der har jeg hørt, stemmer det? Ja, I don't know. Jeg bare kaster ting ut. Ja, men jeg har også hørt Ja. at Vi har Pogba ikke Jamie her, så jeg har også, kan ja, jeg har også hørt at Pogba liksom tjente inn sin egen verdi i løpet av en måned i draktsalg når han Ja. gikk til United. Og det er sånn hvor Det mye, kan ikke stemme. om det er i sånn ren draktsalg, det kan stemme, men jeg vet ikke om det på en Ja. måte drypper på Real Madrid og United, da. Ja. Men uansett så er det sånn, det er så mye penger, da. Og det er en sånn den derre mye vil ha mer-greia. Så det er jo klart at når oljepensjonsfondet til Saudi-Arabia, eller statsfondet, kjøper en fotballklubb, så sier det seg selv at det er litt vanskelig å konkurrere økonomisk mot det. Så jeg skjønner jo at det blir et problem, men jeg føler de var litt for sånn, litt for føre var med det superliga-greiene. Og at det var litt for vi som på en måte genererer mest penger for fotballverden. Nå er vi lei av å dra alle klubbene her. Nå skal vi ta inntekten sjøl. Men du som har hatt liksom spilt i Eliteserien, fått vært i Skottland og tjent noen gode penger, men du ser jo at kanskje sånn herre nylig nå så kom det nyheten om at Mathias Normann drar til Saudi-Arabia. Hva tenker du når folk du har spilt med, kanskje kompiser av deg, gamle lagkamerater, får sånne helt sånn tulletall i utlandet? Har det skjedd med Ja. deg? Ja. Ja. Nei, altså Sander Berge, da, som er Asker-gutt, Ja. vokste opp sammen med han. Og han har tilbrakt store deler av karrieren sin i velstand, holdt jeg på å si. Så jeg syns jo først og fremst for sånne som han, som er kjempeordentlige og hardtarbeidende og godt kalt den riktige veien, da, Ja, og er dritgod, så syns jeg det er veldig gøy. ja. Og så blir man sånn ja, jeg vet ikke om jeg skal bruke sjalu eller misunnelig, for det er jo noen jeg liksom unner det. Ja. Så det er ikke misunnelig, men det er ikke alle jeg føler fortjener det. Nei. I forhold til at jeg kjenner mange som er bedre, som Ja, men det er burde for det jeg Ja. mener, at Ja. altså Sander Berge er Det er ingen tvil om at han burde spille i en Premier Eller jeg syns ofte han gjør noen feil, jeg, da. Men Ja. han holder åpenbart nivået Ja. til en litt sånn nedre halvdel av tabellen i Premier League-klubb. Men så har du Og det gjorde for så vidt konstant Mathias Normann gjorde jo også det, egentlig, da, når jeg tenker Ja. på ham. Men det er jo noen som på en måte Det virker som at mange som At du kan dra til et eller annet rart land uten å egentlig være så god, for er de så Ja. mye bedre enn deg, de andre midtstopperne? Liksom? Er de så jævlig mye bedre enn deg? Jeg skjønner at de er Ja. noe bedre og har noen kvaliteter, men Pass på meg, ikke Nei, hva skal jeg si, da? Det er det som er litt herlig med fotball, da. At du kan ha flaks. Ja, man må ha flaks og Ja. unngå skader også, det òg. Ja, unngå skade, men også bare Dukke opp på Tinderen til Motherwell. Ja, for eksempel. Nei, men altså, jeg var jo god i flere sesonger på et Ja, dårlig lag. ja. Eller vi var et dårlig lag, og Ja. jeg hadde mye bra kvaliteter, da. Som på en måte er Du kan ikke unngå å legge merke til det. Nei. For jeg liksom vant flest hodedueller i Ja. Eliteserien, og det var sånne ting da, som gjorde at jeg på en måte ble attraktiv for andre. Og så har jeg mange utfordringer som gjør at jeg er uaktuell for mange klubber. Men det er liksom Altså, klubber som leter etter én type spiller. Og så Jeg kan dra det helt tilbake til da jeg var guttespiller, da. Så kjørte NFF den derre Det var da Barcelona begynte å herje. Med Tiki Taka, Guardiola, Iniesta og Xavi. Så alle midtbanespillerne til NFF, altså kretslag og
regionslag og landslag og alle de midtbanespillere. Jeg var sentral midtbanespiller på den tiden da. Ja. De skulle være yay high, og så skulle de være supertekniske. Du ser som Iniesta. Ja, ja. Alle, de skulle finne nye Xavi og Iniesta, fordi her skulle du spille stikketaket. Samme med midtstopperne på U-landslagene, de skulle være skikkelig ballspillere. Her skal det spilles ball. Og så, så spoler vi fremover i tid da. Til nå, hvor Norge skriker etter midtbanespillere som kan ta for seg på midtbanen. Mm. Norge skriker etter midtstoppere som kan blø litt for drakta, den gode gamle. Så du må ha flaks med hva som er inn i den tiden du er 17, 18, 19 da, hvor klubber ser her er det en teknisk midtbanespiller som han skal inn. Og så må du ha flaks med at riktig mann ser deg til riktig tid i riktig kamp. Så jeg kan ta en historie fra Stabæk der jeg var der. Morten Thorsby spilte da på juniorlaget med meg. Og vi hadde jo Herman Stengel, Anders Tromsen. Altså, for de som kan norsk fotball, så er det... Flere kjente navn da. Ja, og Mats Møller, det er det ikke klassen vår på NTG og sånn. Så, men jeg og Morten, vi spilte juniorkamp på en tirsdag. Mot Follo borte, og Morten, hvis han hører dette, kan sikkert, jeg vet ikke om han husker den kampen her, men jeg og fatteren, vi kjørte hjem fra kampen, og vi ble da, vi snakket jo, da snakket jo ofte om hvordan var kampen, og hvem synes vi var dårlig og god, etter. Morten Thorsby ble byttet ut i pause, og han var, altså, skikkelig dårlig, 16 år gammel, altså sånn, og da var vi fast med A-laget, og vi spilte 2. divisjon og sånn, men da skulle vi være med å spille juniorkamp da. Ja. Og så spilte den skikkelig ræva, og så kommer vi, så er det kamp til helgen mot Strømsgodse, A-lagskamp. Og så bare er det masse sykdom og skade og sånn på A-laget, så Morten Thorsby blir kalt opp til troppen, og så plutselig må han starte. For Stabæk, dette har han aldri gjort. 16-17 år gammel. Og jeg bare, fy faen, så kult for han, liksom. Og så er, tilfeldigvis da, så er en som heter Iver Fossum, skal spille for Strømsgodse. Lovende midtbanespiller. Han har vært i Hannover og så videre. Veldig bra. Men da var Heerenveen for å se på Iver Fossum, da. Og så starter Morten Thorsby sin første elitseriekamp, og sånn. Og tror du ikke han spiller sin livs beste kamp, og får assist og scoring, og Morten Thorsby aldri løpt fra en sjel. Nei. Men han rykker Vilsvik på høyrebekket, og bare ser ut som en slags hybrid av Messi og Ronaldo, for første gang i sitt liv. Og så, altså han har jo åpenbart hatt noe, han er jo på et bra lag og alt der, men fra å gå og være så dårlig i en juniorkamp, til å briljere, eller altså, ha et par ekstremt gode situasjoner da, i en elitseriekamp. Også sitter speideren til Heerenveen og skal se på Iver Fossum, og bare fuck Iver Fossum, vi skal ha den dritten her, liksom. Og vips, og Stabæk tjent 14 millioner. Yes. Det er deilig å dra til Heerenveen nå da, som er, virker som et sånt hjem utenfor Norge for nordmenn. Ja. Den nederlandske klubben, for de som ikke har sett det, som er disse blå bølgene og røde, eller hjerter, eller hva det er. Ja, det er noen greier. Sånn, det har vært, der har vært mye nordmenn der. Ja, og AZ, Alkmaar er en av de. Men ja, nei, så, og nå har han jo vært i Sampdoria i Genoa, og nå er han i Genoa, og så har han vært i Union Berlin. Union Berlin han, var i. Men altså, fyren har jo en helt sinnssyk karriere. Ja, han er jo en som gjør seg ganske kjent innom media, for han er så engasjert i klima, men også fordi spiller jævlig kule klubber Sampdoria, og har langt lyst hår og være veldig sånn høy og sterk. Så han er dritsmart. Ja, han lærte seg nederlandsk og italiensk og tysk på rekordtid. Han virker jo på en måte som det motsatte mentalt sett av Phil Foden, da, som er en sånn council estate kid, og Morten er en sånn, uten at jeg kjenner han, en veldig sånn, veldig kjekk og grei og ordentlig vestkantfyr som lærer seg språken og drar til spennende steder. Men jeg må jo si, jeg er utrolig imponert over, det var noen land, for noen landskamper siden, hvor han, du ser at han da plutselig, om det er fordi han har spilt i Italia eller hva det er, men han bare angriper det andre, er helt gal. Og så plutselig er han ikke på landslaget lenger, jeg vet ikke hva som har skjedd.
Nei, altså han det er, hvem var det? Var det ikke Ståle Solbakken som sa det? Da, du vet hva du får av Morten Thorsbu. Du får et gult kort, du får tre feilpassninger, fem vunne hodedueller og kutt i huet eller noe sånt. Altså, det det du får da. Og det, noen ganger så trenger man det. Så jeg tar jo heller det enn folk som ikke ser som de har lyst til å være der. Men hva med deg? Har landslaget noen gang, har du vært og snust på det noen gang? Jeg var på G18-landslaget, ja. Og så den klassiske, jeg ble kalt opp til neste samling også, og så da var jeg skadet, eneste sånn juniorskan jeg hadde. Da var jeg ute et halvt år med lysk, det ble aldri bra. Og så fant jeg han kiropraktoren som jeg bruker til den dag i dag, ja. Så, som ikke bare knekker og sender deg ut, men jobber systematisk da. Som fikk litt sånn orden på bekkenet min og ryggen og sånn. Jeg var en, strakk meg mye på den tiden og sånn. Så jeg ganske sikker på at hvis jeg hadde fått på en måte holdt meg skadefri den perioden da, da jeg snakker om flaks og uflaks igjen da, så kan det hende at jeg hadde vært en sånn NFF-kid. Du ser jo alle disse gutta som er på G15-landslaget og har kommet hele veien opp til U21 og sånn, og så vipp, så har du en proffkarriere. Så jeg var aldri en av de, nei. Men jeg kunne sikkert vært det, hvis jeg hadde hatt litt flaks. Men det, og det er, for, du ser på, det er for sent nå, tenker du? Eller er det for sent nå? Nei, altså, ingen, det er det som er gøy med fotball, da. Bra med stål, at er du god nok, så blir du tatt ut. Se med Marius Lode i Bodø og sånn. Men jeg føler jo at, jeg føler at det er en sånn arrogant holdning i hele fotball-Norge, altså i ledelsen, at det er litt sånn, og det er lett å si for meg som er på gulvet, hvis du kan si det sånn, ja. At døm der oppe. Nei, at det er litt sånn at Stefan Strandberg da, som kanskje er en kjempegod leder og alt det der, nå møter jeg han i helgen, men det er jo ingenting han har gjort i Eliteserien det siste året som tilsier at han skal være kaptein, eller vicekaptein på landslaget. Nei. Så det er jo noen spillere som liksom, er du inne, så er du inne. Og for meg som hvor jeg synes at vi har slitt mest på stopperplass da, så kommer det ikke jeg til å si at jeg er bedre enn de eller bedre de, men jeg mener jo at at landslaget burde være litt mer hvem er det som er best akkurat nå, ja. Ikke hvem er det som ja, er, passer bra i en gruppe. Ja, for sånn er det jo, men liksom, det må jo opp til treneren da, vil han ha kontinuitet, ja. Eller han har forespillere, og hvem er han, han bruker jo, og det sier de også, det sa de jo forrige, altså hele Norge er jo fått litt øynene opp for Leo Østigård. Rå sveis, spiller Italia, tar ordentlig i. Han spiller jo faen ikke fast, ikke sant? Nei, og det sier jo også kommentatoren at han er dritgod spiller, og han har charmerer norske folk på alle mulige måter, er en jævla fet fyr, virker det som. Men du har, når du ikke får regelmessig kamptrening, ja. Og så kjefter du på... Du kan ikke bruke på, Norge som treningsarena, liksom. Nei, så kjefter du jo litt da på stålet for... Ja. Ikke bruk folk som ikke spiller skilde. Bruk heller dem fra... wherever, ja. Hvor som helst ellers, så lenge de har den... Men for du som er fotballspiller, da, er det noe sannhet til det der om at du må ha kamptrening? Eller er det bare ja, det er veldig sant. Følelser? Nei, det er kjempesant. Du føler ikke at du bare kunne hoppe din og bare neile alle? Jo, men det er posisjonsbasert, ass. Ja. Eller avhengig, heter det vel, kanskje. Fordi en spiss, altså er du... Hva gjør en spiss god? To flaksemål, så er du ja, godt god. Ja, altså du har... Du kan ha 17 tap-ins, ja. Og så er du best striker ever. Altså, være på rett sted til rett sted til rett tid. Og ja, det er en helt sjukt viktig egenskap. Det er mange som besitter en Haaland og sånn, ja. Men du kan ha flaks. Ja. Altså, og du kan ha drituflaks som midtstopper. Så jeg tror at som midtstopper så er du litt mer avhengig av å få den følelsen. Altså, gjenkjenne farlige situasjoner. Ja. Ingenting er farlig. Men farlige kampsituasjoner da. Jeg tror at du er mer avhengig av det som midtstopper, så jeg ville heller vegret meg for å ta inn en Leo Østigård, da, eller sette han rett inn i startelveren, hvis han har spilt en kamp de siste tre månedene, enn Stefan Strandberg, som i hvert fall, jeg synes ikke han er god nok, altså til å ha den rollen han har på landslaget, at han skal være liksom bankerstopperen vår, men han spiller i hvert fall regelmessig, da. Ja. Og han er en viktig brikke av en startelver, ja. I hverdagen. Og er det et sted du ikke har lyst til å bytte ut alt for mange, alt for ofte, ja. Så er det jo bak, på en måte. Ja, og, men, bare for å gi han en shout-out, det som jeg synes er kanskje det mest kontroversielle i hele norsk fotball,
sånn, som ikke er kommunisert i det hele tatt, er at Jakob Glesnes ikke blir vurdert. Ja, han vet ikke hvem jeg mener. Nettopp. Han var kaptein i Strømsgodset, ble solgt til Philadelphia Union i MLS. Han har vært 3 år på rad All-American, altså de der All-Star-lagene sikkert da. Yeah. Ja, ja. Han har vært, liksom, blitt kåret til Defender of the Year 2 år på rad i MLS. Og så sitter vi på vår høye hest i Norge og liksom bare, det er ikke bra nok. Altså, fyren er kaptein, og han har banket inn mål, han, de er et, altså, de er vel det beste laget de siste 3 årene i USA, og så er liksom, nei, jeg er ikke i nærheten av... Det var de som nettopp tappte et eller annet, hvor Messi... Ja. Det stod, plutselig så hadde Messi vunnet The League Cup, og så var det sånn, er det bare en sånn Carabao Cup, eller er det Supercup, ja. eller er det enda sluttspillet dem? Nei, det de holder på nå er bare sånn Challenge Cup, sånn mid-season Cup. Så de har en ny cup nå. Ja. Og så går de tilbake til MLS. Og så er det sluttspill til jul. Det må være morsomt å spille i USA da. Hva er liksom det merkeligste stedet du har fått eller hørt rykter om at har du har hatt mulighet til å dra til da? Har det vært noe rare land? Ja, Iran i sin tid. Ja. Det ble ganske sånn nei fra dama. Og så Israel holdt jeg på å dra til i sommer. Eller ikke i sommer, men den sommeren jeg dro til Skottland. Ja. Hvilket lag da? Er det Maccabi? Nei, det var ikke et av de 3-4 store. Ikke et av de jeg har hørt om? Nei. Union Sheriff? Ja, jeg hadde ikke hørt om det. Men ganske tilsvarende lønn som jeg hadde fått i Skottland. Mm. Men ja, jeg hadde sikkert, hadde vært nå, så bare faen, chill med digg vær og, ja, og sånn. Men, og Dubai har vært på en måte litt sånn sniffen. Kroatia, det har vært en del litt sånn, kanskje litt slent til sånn jøgleland, men litt sånn der, ikke stereotypisk fotballnasjoner da. Og så har jeg vært, der, for noen år siden, så var det jo, da jeg bøtta en mål en periode i Obos-ligan her, så var jeg plutselig Brentford på banen, da de var i championship, for de var jo veldig sånn statist, de er dritopptatt av statistikk. Okay. De er et av de første klubbene som driver noen Moneyball-opplegg. Mm. Så jeg hadde en agent som var litt sånn jøgler-skjær på den tiden. Så hvor mye av det som var sant og ikke, har jeg ikke peiling på. Men, ja, det virker jo gøy, og, men nå har jo du fått dra utenland, så ja. jeg tenker at det bare er jævla moro. Og selvfølgelig så virker drømmen om å spille Sør-Europa spennende, men når jeg hører hva folk forteller om det, og spesielt i det å falle utenfor et sånt Serie B-lag og bare gå rundt og pusle og ikke kunne språket, det virker jo egentlig som et mareritt. Jeg vet, med meg selv, så, og som du sa at du er hjemmekjær, så vet jeg ganske raskt da hvor mye jeg hadde savnet liksom samholdet i et norsk lag, og føle seg litt inne da. Ja, jeg tror du, altså, igjen da, det er jo liksom, hvor er du i livet? Er du en 19-åring som skal prøve å finne deg selv, og så blir du fryst ut av trener, og ingen er med deg, og sånn, så tror jeg det er dritvanskelig. Men er du som meg som drar ned med dama, så, og som jeg sa, klarer å ta på deg fotballspillehatten når du drar på jobb, og så bare nyter du sene kvelder i Genoa med et glass vin og pesto, liksom, så, så hadde ikke jeg klagt på det, da får man sitte på benken med glede. Ja. men... Jeg vet ikke det. Folk er forskjellige. Men jeg vet jo at jo proffere klubb du drar til, jo lengre dager er det, jo mer jobb er det. Da drar du litt mer for jobben. Mm. Og så får du til en hel ofte bedre betalt. Da. Så det er en sånn... Altså, jeg og Aurora har snakket mye om liksom, hva er grensen? Hvor mye skal du ha betalt for å liksom bare... dra hvor som helst da, og liksom drit i hverdagen din og alt det der, bare sånn, hva skulle du ha betalt? Ja, hva skulle du ha betalt for at det er Saudi-Arabia, sammen med Mathias og Nordmann og... Jeg vet ikke, ass. Det er litt sånn, jeg akkurat med Saudi-Arabia og de landene der, så synes jeg det er litt sånn skummelt å sitte på en sånn høy hest og bare, åh, de er kvinnehater og homohater og alt det der, fordi de er jo bare på en måte, ting tar tid da, og de er på et annet sted enn vi har vært her i Vesten, og du skal ikke lenger tilbake enn 49, hvor ikke jøder var velkomne i Norge, liksom.
Jeg tror det har mye med å gjøre at all informasjon vi har tilgjengelig er her, da, ikke Ja, sant? ja. På alt, og alt som er dritt i verden får du rett i Ja. trynet. Og så tenker jeg at det er jo det vi ser nå er, ja, jeg synes jo det er litt forkastelig på mange måter, at du kan kjøpe deg status på den måten, men samtidig så må det jo begynne et sted, da. Og jeg tror jo at det kan være med å, jeg hater ordet, men vestliggjøre. For det er jo ikke et mål i seg selv å gjøre Nei, men alt det kan likt i hvert fall gjøre Vesten. at vi får noe mer forhold til det. Det er vel Ja. det jeg på en måte kaller deres unnskyldning her også, det at de sier at fotball er en global ting, og Ja. ved å gi VM til Qatar så åpner vi for mer lag. Og jeg er jo litt enig med Ja. deg. Jeg syns jo folk er altfor raske til å dømme ting. Ja. Så var det nå i forrige uke, når det var, så jeg en leser en nyhetssak hvor om det er fra, jeg husker om det var fra Eritrea eller Etiopia, hvor Ja, historie fra hva grensevaktene i Saudi-Arabia, at de vilkårlig skyter folk helt altså, og da den satte en litt stopper. For jeg syns jo først, når jeg leste om den Mathias Normann-overgangen, så bare sendte jeg til gutta i chatten min, liksom, bare sa liksom sterkt. Altså, rett til Russland når det er krig, og så rett til Saudi. Og jeg må jo si, jeg syns det blir liksom morsomt. Det blir Faen liksom for en legende. Han bare fuck alt. ja, fuck alt. Du Men igjen, når stygge du ordet ditt. får den derre ekte hva de gjør med flyktninger, da får du den bismaken og tenker at dette er kanskje ikke, eller dette er ikke greit. Men det man må også tenke på, er at vi bor i en så beskytta, rar, liten, merkelig del av verden. Ja. Og hvordan når du ser hele verden som sammensatt. Og jeg syns kanskje det er ikke helt riktig de som kun drar for penga, men hvis du faktisk kan med hånda opp hjertet si at jeg drar dit for jeg faktisk har lyst til å se hvordan det er i Saudi-Arabia. Ja, du kommer selvfølgelig til å få ganske god lønn, men fordi det må jo være litt spennende, altså. Ja, nei, jeg er helt enig. Betyr det at jeg aldri kan reise til Saudi-Arabia fordi de har det regimet de har? Ja, moralpolitiet sitter der Jeg må da og kunne dra dit og se med egne øyne og så si, vet du hva, det her var et helt fucka sted, Ja. jeg skal aldri tilbake hit. Nei, Men jeg må da få lov å dra dit. nei. Ja. Og uten Jeg er helt enig. Men jeg skjønner jo altså, jeg sitter jo også bare og leser norske medier, så jeg kan jo ikke Ja. den sammensatte historien her. Men Nei. hørte en sånn dansk utenriksreporter fortelle om, når han dekket VM i Qatar, hvordan de bare hånler når de hører om at flere av de skandinaviske landene ønsker å boikotte VM i Qatar. Altså, de bare Hva er det prater om? Jo, det behandler dere migrantarbeidere dårlig. Sier de, ja, det gjør de jo for så vidt, men kan vi komme til Danmark, da? Nei, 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 jeg kan ikke komme. Så det er jo, Ja. selv om de har helt rett at man burde være ganske skeptisk til mye som skjer i Saudi-Arabia, så må vi også kanskje tørre å bare se, ok, men hvordan er faktisk verden, da? Ja, og jeg er jo også en sånn tilhenger av å ikke på en måte sluke all informasjon jeg får, da. Som deg så kunne jeg veldig gjerne tenkt meg å dratt ned dit og se. Men jeg føler at man ikke kan det heller, da. For det er jo enabler du, Du liksom. kan kanskje dra, men så lenge du har for Visit Saudi Ja, hashtag Visit Visit Saudi. Saudi-banneren, sånn som Ropte kamel Messi. og så bare. Ja, for moren min Nei. har faktisk vært der på jobb en gang, og jeg har ikke spurt henne Jeg har ikke sånn fått med helt hvordan det var, men det må være litt, jeg syns det virker litt spennende å bare se liksom hvordan er det ting fungerer der. Ja, altså, det er jo knapt et land man leser mer om Ja. i media, som jeg ikke Ja, har eller for peiling. noe for litt siden så var det opplevd at da var det Qatar som fikk Ja. oppmerksomhet. Nå dra til Qatar var det som var galt. Ja, Og og så har det så vært nå Dubai, har det vært en del dritt Ja, med er de det der, fotball? Jeg har ikke hørt så nei, mye men de om der influenserne som dro dit Ja. og sånn. Men alt dette er vel også fordi det er disse som gjør dette, gjør det jo ikke fordi de faktisk er nysgjerrige på landet. De gjør Nei. det jo av økonomisk grunn, så Ja, men faen, slå to fluer i en smekk. Det er sikkert lurt, det. Men jeg tenkte vi skulle snakke om du har ikke fått spille sør i Europa, eller på et lag, men du har jo vært sikkert og spilt noen kamper der. Og så skrev jeg bare La Manga eller Marbella, fordi Begge deler. det har jeg fått med at La Manga var gamle stedet hvor alle eliteserieklubbene hadde hva heter det, Leir. sesongoppkjøring. Ja. Nå er det Marbella. Hvordan er det der nede, og er det gøy, eller er det bare dritt? Nei, La Manga er kjedelig. For da er du på et sånt svært sånn
opplegg med masse leiligheter, og det mange lag. Det liksom... Et år så var det liksom damelaget i USA. Megan Rapinoe, da? Kanskje, ja. Ja, det var High Five, det var ikke en slapp. Nice, ja, kanskje. Har vi blitt en sånn podcast? Ja, det var en High Five. Ja. Nei, så, men der du på en måte mer sånn på et resort, og så kjører du ned til trening, og så går du opp og spiser, og så hviler du. Marbella, så det for så vidt du bor på et resort der også, men det jo litt mer, for oss nordmenn, så det jo litt triveligere å være i nærheten av Marbella, og det litt mer som skjer da. Ja. Så det litt sånn hyggeligere lagmiddager på ettermiddagen, og jeg føler at det litt mer laid-back stemning i klubbene nå, nå som vi i Marbella. Okay. Alle går ikke rundt i bare treningstøy hele tiden, og liksom maskiner og går opp og ned og bare lever på klokka, liksom. Man har litt mer frihet. Ja, for jeg har bare hørt i gamle sånne, en podcast med et fotball som på VGTV før, hvor Bernt Hulsker da fortalte bare med sånn forblåst sletta ved sted som heter La Manga, hvor alle bare, det var bare kaldt selv på våren, det var dritkjedelig, du kunne ikke gjøre noen ting annet spille fotball der, det var det eneste man kunne gjøre. Og så, jeg har ikke skjønt hvor La Manga er engang, men Marbella, det jo det flest alle drar. Ja, La Manga, det vel hvor langt de bruker det? To timer fra Alicante eller noe sånt? Ja. Eller, vet du, faen. Men er det, hvordan er det liksom i norsk fotballkultur om dagen, kan man ha sånn som jeg har hørt om Turbo Tirsdag i gamle dager og festkultur, eller er det gjennomprofesjonelle Haaland-utøvere i en ismaskine alle sammen? Ja, det egentlig det, altså. Hvilken av delene da? Ja. Nei, jeg jo, som jeg sa tidligere, at jeg en litt sånn, jeg har forkjærlighet for at man skal kunne slippe seg litt løs, og kanskje ikke være den der... at liksom alle kan være 100% fokusert og gå med sånne der blå briller, eller hva faen heter for noe, hele tiden. Oransje briller. Oransje briller. Få et blått lys. Ja, sorry. Alle kan ikke gjøre det. Så da jeg kom til Odd, jeg signerte jo i Marbella, på hotellet. Så jeg kom liksom til deres... Ja, jeg så på det litt. Så jeg kom jo rett til deres, på en måte, camp. Og da merkte jeg med en gang at her en litt sånn traus gjeng som trenger å drikke litt. I Odd-laget. Og jeg kommer fra Mjøndalen, hvor det Vegard Hansens penthouse over stadion. Det ble jo brukt som narspill, da. Sånn ukentlig. Så der hadde vi en skikkelig drikkekultur. Ja. Altså, lørdagskampene i Mjøndalen ble sirklet ut helt sinnssykt tidlig. Mm. Altså, det var med en gang terminlisten kom, så var det sirkel rundt lørdagskampen, og så var det, der det fullt trøkk. Og vi hadde jo, i preseason i Mjøndalen, så hadde vi også alltid bare kampe på fredager. Mm. Vi hadde ikke lørdag eller søndagskamper, det var fredager, sånn at vi kunne feste i helgene, hver helg. Det var 3 måneder med fest hver helg i Mjøndalen. Ja, men det jo det inntrykket jeg har fra Mjøndalen, eller av Mjøndalen, er jo at det et lag hvor det virker som det en veldig sterk lagdynamikk og kultur, at folk er mer venner da, enn kolleger, men ut at dette mitt lille blikk fra TV2-nyhetene, liksom. Ja, men du treffer jo ganske bra der, at de som på den tiden hvor vi var der, så var det liksom, vi konkurrerte jo i Eliteserien, men med et middels OBOS-budget. Ja. så vi... Det måtte finne på noe ekstra for å... Ja, du må... Hvor er det vi kan hente marginer, da? Mm. Vi kan hente marginer på samhold og kameratskap og liksom trøkk og tæl og de greiene der. Og det gratis. Mm. Så vi var ikke Norges beste fotballlag, men vi holdt oss i det jævlig selskapet med det i bånd, da. Men da jeg kom til Odd, så merkte jeg fort at, oi, det... Hvorfor er det ingen sånn, skal vi ikke ha noe sosialt? Mm. Skal vi være i Marbella i 10 dager, liksom? Mm. Skal vi bare liksom, ja, det er kveldsmat på rommet til fysioen 9:45, liksom? Det var det sosiale. Og da så fikk vi organisert da, en lagmiddag, og så dro vi ut og drakk og festa, og så kom liksom trenerteamet, og det ble skikkelig god stemning, da. Og det fortsatt historie vi snakker om til i dag. Ja. Altså, så det sånne ting som byggelag, og jeg merket at det var liksom, det var noe som trengtes da, altså vi trengte bare sånn der,
kom oss. Men var det som pushet for det da? Var det deg? Ja. Men var det derfor de hentet deg blant annet? Du er jo en, ja. Du er ikke gammel, men du er 28 som i ja. Fotballverden er jo en som har noen år erfaring. Ja, jeg er jo på en måte hentet. Og som tør å si, folkens, vi gjør det her. Ja, jeg ble jo hentet inn for, fordi jeg den jeg tror jeg. Mm. Assistenten vår, Håkon Wibelund, han... Han var assistent og trener i Strømsgodset, da jeg var der. Mm. Så han vet hva jeg kan bringe til bordet, hva gjelder... Drekking. Helt rå på vodka. Nei, at jeg... Altså, som ledertype, da. Ja. Ledertype. Som type, og som sånn kulturbærer. Ja. Og det var noe vi trengte, og det tror jeg de merket også. Jeg opplever at man trenger det alle som bare har en vanlig jobb, jeg. Ja, altså, for så vidt. Hvor som helst hvor du jobber, jeg jobber flere forskjellige steder, og hvis det er en sted hvor ikke, folk sier, vi gjør dette nå, vi gjør det nå, altså, hvor du trenger på det, hvis du er ny inn et sted, at det er noen som har autoriteten eller pondusen til å si, vet du, vi gjør det her, vi bare drar på kino, vi bare drar, vi stikker og spiser, vi drar feste, vi gjør det, la oss få seg før julebordet. Ja. Altså, du trenger noen som gjør det, og hvis ikke det, så blir det et dørgende, jævla kjedelig drittsted. Ja. I hvert fall når du tenker på hvem som egentlig jobber i en fotballklubb. Jo, det er masse gutter mellom 20 og 30. Altså, du trenger jo. Og så skal du sitte og strikke på en tirsdag, liksom. Ja, eller altså, det er jo gøy å spille PlayStation, men det blir jo kjedelig etter hvert, liksom. Ja, og så er det jo, det er jo det kan alle som kjenner meg godt skrivende på da, at jeg, det er jo drømmen min å ha et vanlig sånn 8-4 liv, og ha, være ferdig til, altså når fredag, du klokker på fredagen, ja. Så har du helg. Ja. Det er for meg goal. Ja. men så er det, for jeg tror at med min, på en måte, væremåte, så tror jeg at jeg kunne gjort meg veldig godt i et sånt kontor, altså sånn en vanlig bedrift da. Og jeg driver og tar noen B-greier og sånn, så jeg håper jo å være ferdig med det før jeg er ferdig som fotballspiller og kunne ta et steg inn i det livet. Men gjør man ikke det? Er ikke Vida Riseth sponsorsjef i Rema? Jo. Altså fordi han er en sånn super seriøs fyr som samler lag og vi gjør sånn og vi gjør sånn og vi gjør sånn og vi gjør sånn. Altså det, jeg har jo bekjent det som jeg driver med rekruttering i diverse firmaer da, som bare det å være fotballspiller eller være toppidrettsutøver spesielt innenfor lagidrett. Ja, ja. Du bare skårer så, eller du tikker så mange bokser da, før, og så hvis du i tillegg har klart å kombinere det med høyere utdanning da, så blir det bare sånn, altså. Ja, nå har ikke jeg hatt verden sånn, altså, jeg har hatt jobber som er noen er veldig vanskelig, noen ikke er så vanskelig, men de fleste jobber jo til og med venner av meg som har jobbet med liksom oppkjøp av selskapet, som sier det er ikke så vanskelig, det er en del arbeid, og det er mye... Ja. Det er mye arbeid hvis det går galt, spesielt, eller hvis det er noen utfordringer, men så jævla vanskelig er det faktisk ikke. Nei, det er bare mye, og det kan være slitsomt, og det kan være litt krevende, men altså, du trenger ikke... Idioter får det til. Nei, men jeg mener at hvis du kan å jobbe i et lag, da, ja. Så kan du samarbeide, hvis du kan å snakke til folk, du har jobbet, du har bodd i utlandet, du har spilt i utlandet, du har forhandlet med alle mulige klubber, ja, altså du forhandlet dine egne vilkår med utlending, liksom. Det er jo det som er å jobbe, det er å sitte og forhandle, sitte og deale, sitte og wheele, sitte og planlegge. Jeg må faktisk ha noe å drikke, jeg også. Vent da, vi bare holder praten. Ja. Hadde du en øl til overs, eller? Ja, det har jeg. Det hadde vært digg. Er du også jævlig varm? Ja, jeg kjenner at det drypper litt, sånn... Det får bli en sånn gjennomgangsgreie i hele måten, at svettestua. Bare få inn masse damer, så det blir lettkledde podcaster. Nei, det er ikke bare helt kontoret, men det må være lov å... Kontoret? Og er det den der... Ja. De popper opp på TikTok og sånn hele tiden. Ja. Takk skal du ha. Ja, men det er jo hyggelig å høre at det er lov å... At ikke all liksom, menneskeligheten og skjermen er ute av norsk fotball, da? Ja, jeg var jo litt bekymret en periode da jeg signerte, og så ikke fikk voldsom respons fra gutta på liksom, vi tar en fest og sånn. Og så handlet det jo litt om at jeg visste ikke helt hvem jeg skulle snakke til. For det er jo, alle er forskjellige, som i alle andre plasser. Så jeg fikk meg ganske tidlig... et bilde av hvem som var
liksom, hvem er det jeg skal prøve å hype opp her nå? Hvem er alfadoggen? Hvem er det du skal kline til for å få, for å få respekt? Rett i strupen. Så jeg fikk liksom, nei, jeg ble tidlig godt kjent med et par av gutta, og så ble vi liksom pådrags, eller, Ja. Pådragsdriver, hva kan det, jeg skjønte ordet var ute til, tok det plutselig ikke selv. Dere har jo en fyr som ser helt legende ut i Odd nå da. Ja. Finsk-portugiseren, Diogo. Diogo. Thomas. Er han så artig som han ser ut som, eller? Ja. Han er aller, aller sykeste menneske jeg har møtt. Ja, hvordan da? Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive han. Han oppleves, altså, jeg ser jo, altså, og det, jeg føler selv at jeg er litt sånn menneskekjent, at jeg kan lese litt hva slags type dette er. Eller generelt da i hverdagen. Så vil jeg at jeg skal sette den på siden. Nei, ta den akkurat der du vil. Ja. Nei, jeg føler at jeg har liksom kontroll på hva slags type folk jeg henger med. Da. Ja. Og jeg merker at han skjønner at den karakteren han er, det blir hauset opp i norsk fotball, og publikum elsker det, klubben fronter det. Så jeg merker at han spiller på det. Og helt riktig. Det må du gjøre. Man trenger jo profiler i... Man gjør det, og det folk glemmer litt da, er jo at vi er vår egen merkevare. Ja. Så vi er litt sånn, sånn insta-horer, at vi, vi er jo nødt til å på en måte selge oss selv også. Ja, ja. Til neste klubb, eller til samarbeidspartnere. Mm. Vi har jo mulighet til å tjene penger på privaten, vi også. Så jeg hyller det han driver med. Men han er fullstendig fucka i øet. Altså, han går bare rundt og lager lyder, grunter. Bare sånn helt random tidspunkt. Han reiser seg opp fra stolen. Og så vi bare sånn, hva skjer? Og så bare, nei, så plutselig så bare sitter han og liksom gjør litt yoga og tøyer litt og nekter at fysioen vår skal teipe anklen, så han skal gjøre det selv og... har jo hockeysveis da, som er, det er jo trendy på en eller annen måte, men... Ja, det har også blitt. Ja. Det er faktisk sånn jeg har merket til han. Ja, han har jo, og så har han jo drakten dyppet ned i shortsen, og hvorfor han har det, det kommer han med en forskjellig historie på hver gang. ja, du mistenker at det er bevisst for å være en stilspiller. Ja, og jeg synes det er fett, altså sånn you do you. Jeg synes det var veldig morsomt ut, og jeg må jo si at grunnen til at jeg vet hvem Diogo Thomas er jo fordi TV 2 tok ut, se, har alle sett at MacGyver spiller på Odd, liksom, for han har jævla kul hockey-sveis, ja, ja. Shortsen litt godt opp og drakta stapp og ned i, han ser jo ut som han spiller, det ser ut som Rune Bratseth på 80-tallet på en måte, bare at han har mer personlighet, og så lagde de det der, en sånn reportasje jeg så hvor han... Han bor i en campingvogn. Ja, det var bare sommer, var det ikke det? Jo, han bor jo i huset til, eller barndomshjemmet til Frode Jonsen. Legenden. Odd-legenden, ja. Ja, og han... og moren hans skulle da bo i det huset i sommer. Ja. Så derfor spurte han... Barn i en campingvogn. Ja, derfor spurte han om han kunne bo i den campingvogna i sommer da. Men det Diogo gjorde da, det kan hende at jeg ikke får lov til å si det, men det Diogo gjorde var at uten å spørre, så gikk han bare inn i huset og bæsja. Så han satt og dreit i huset til moren til Frode Jonsen, uten å spørre. Og for da, campingvognen er i... Var i hagen. Ok. Han bare... Er det så lovlig da? Nei, altså, jeg vet ikke, men han er en type som... Ja, han er helt rå. Også ja, det, jeg føler at jeg hadde gjort det samme, ja. Hvis, ja, ja. Hvis det var noe galt med den donen der, så hadde jeg sneket meg inn. For all del. Nei, men han virker jo som en morsom fyr, og jeg er jo veldig... og helt siden jeg var liten egentlig, så har jeg alltid likt spillere med på en måte fjongt hår. Altså det var bare som... jeg vet ikke om alle har det sånn når de er små, men liksom en gang du ser... Milan Baros, husker jeg. Han hadde langt, glatt hår og helt blå sko. Ja. Og det var en kar på Liverpool, en fyr med afrikaner med sånn hvite dreads. Jeg husker ikke, var det Cissé? Ja, det var Djibril Cissé. Ja, som også bare, altså, var han i alle som hadde et
Altså, ja. Som hadde et eller annet kult med håret, var min favoritt. Og Saint-Maxime, som var på Newcastle, som nå dro til Saudi, tror jeg. Også fordi han spiller som en legende. Han er liksom. Helt lett. Bare gjøre hele... Altså, hvis du ser annerledes ut, så har jeg alltid bare digget de spillerne og synes de er de feteste. Jeg var litt sånn selv, ass. Det var jo litt... Beckham for så vidt også, Beckham, er jo et eksempel på det. Beckham, Sergio Ramos har hatt funky hårsveiser. Men nå har nesten blitt... Nå har han nesten... Nå har jo veldig mange funky-hårsveiser. Ja, nå er det nesten rart å ikke ha det. Ja, men dette var jo... Når Gibril Cissé gjorde det, så var dette på et Liverpool-lag hvor... Det var jo altså, rundt 2005, var det ikke? Altså, du hadde alle hadde sånn Steven Gerrard og Jamie Carragher-sveis. Altså, hvis du gjør det med håret, så er det en jævla pingel, og du har ikke noe her å gjøre, liksom. Og så bare gjør han helt sin egen greie. Jeg synes det var så morsomt. Ja, det er fett, ass. Men nå er det også blitt litt sånn der alle skal ha den der skinfaden og litt sånn jassing på toppen. Ja, ja. Så hvis du gjør noe som er litt annerledes fra det igjen, så er det jo... Hvis du bare har, uten at jeg har sett så mange Elitesa-kamper, men hvis du har vanlig hår, altså hvis ikke du har fade, så er det rart. Så er det et vik fra normalen, også i Premier League. Men hvis du hadde sagt det om vanlige folk som, ikke vanlige folk, men i underholdningsbransjen, da, hvis, altså det er kjempe uvanlig å se folk som er på TV hver helg, som ikke har, frisert hår. Ja. Så det er jo noe med at du er... Det er et godt poeng. Ja, altså du blir jo intervjuet, jeg blir jo intervjuet en gang i uken, og det kommer jo ofte... Du har mye fritid. Ja, du har mye fritid, og det kommer journalister på dagtid, og man, hvis du er litt sånn greit opptatt av hvordan du ser ut, da, så er det greit å ha frisert hår. Så jeg hadde jo en sånn klassiker, jeg skinnet meg, og så bare la jeg det vokse ut, og så skinnet jeg meg, og så la jeg det vokse ut. Men det er jo sånn det er nå, men... Da jeg var yngre, så hadde jeg jo langt krøllete hår og man-bun og litt forskjellig. Så... Du hadde jo ganske sånn fet løvemanke når du var i Mjøndal, er det ikke det? Jo. Så... Men opplever du at man får mer hjelp til å bygge ditt personlige brand, som du sa? Ja, men jeg var jo over snittet, eller kanskje, jo, sannsynligvis over snittet. Glad i, eller opptatt av Instagram og sånn på den tiden. Jeg la ut alt, det er så flaut liksom nå. Men da var det jo, altså jeg fikk jo masse, jeg jobbet litt som modell og gjorde en del sånn ting som jeg ikke hadde fått gjort hvis jeg ikke var aktiv på sosiale medier. Så jeg har opplevd en del kule ting på grunn av det også. Ja, men så for alt å putte seg selv out there er mega flaut liksom. Vi sitter i stua mi og filmer med to iPhones og det skal legge ut riktig nok liksom, litt i samarbeid med folk som gjør det proft, men likevel så er det jo, det er jo dritflaut, men når du nå var inne på Instagram så må jo snakke om det vi også snakket om forrige gang. Hvis du scroller på din Insta, så plutselig kommer det, så dykker opp deg og Lewis Hamilton på en sånn der Puma-fotoshoot. Ja. Fortell om det greiene der, hva var det igjen? Nei, jeg, som jeg sa, så I put myself out there litt grann. Og så har jeg hatt en sponsoravtale med Puma fra 2015 til jeg dro til Skottland, hvor jeg har vært bare en del av deres, på en måte, vanlig athlete-sponsor-program, hvor jeg får sko og klær, og man får en sånn handlekonto med x antall tusen i året, hvor jeg kan kjøpe greier. Og så begynte jeg å bli litt aktiv på Instagram, og liksom, ja, litt forskjellig, og så hadde de lyst til å bruke meg som nordisk ambassadør, da, for altså, athletes-Norden. Ja. Så de har liksom noe som er sånn influencer-Norden, og så er de athletes-Norden, og så er det bla bla. Så spurte de om jeg ville bli med til London for et event, og da skulle det egentlig være Adriana Lima og Lewis Hamilton. Ja, hun er modellen. Ja. er hun sponset av Puma? Ja, så hun er liksom deres dameprofil på den... fashion, eller var da, på den tiden. Ja, Victoria's Secret, Adriana Lima liksom. Men hun ble syk da, dagen før. Men jeg synes jo det var helt sinnssykt fett å bli spurt, og så er det jo typisk Mjøndalen å la meg få lov til å dra. Ja. Så jeg fikk jo betalt opphold 3 dager i London for meg og dama, og ble kjørt overalt, og fikk restaurantbesøk, og alt som dekket av Puma. Også, for en fotosession, det var det som var formålet. Det var egentlig en lansering, sånn internasjonal lansering av
deres kolleksjon av treningstøy. Så jeg var jo der med Todd Cantwell, som spilte i Norwich, og nå er han i Rangers. Så er han med Agit, som er tungvektmester boksing i Tyskland. Flere Arne Meyer spiller i Hertha Berlin, fotballspillere. Så jeg var der med masse sånne der, for vanlige folk, kanskje litt ukjente. Ja, ja, ja. Men hvis du bare... Jeg begynte å følge alle på Instagram. Ja. Det var liksom en som er, ja, hopper hekk, eller driver med sånne hekkeløp, ja, ja. Lotta et eller annet fra Finland, var med i VM nå. Så det er liksom masse sånne athletes som jeg ble kjent med da. Så det var ganske fett å være i det selskapet. Men også var jo liksom, høydepunktet var jo, det var en sånn meet and greet med... Og det var ikke på fotosession? Jo, det var liksom, vi hadde masse bilder, forskjellige bilder med Lewis Hamilton, men så var det noen av oss som fikk lov til å bli igjen med han og stå og prate da. Ja. Ja, det var liksom, først var det liksom kleint sånn, en og en fikk lov til å gå opp og ta bildet. Hello. Og så, ja, hello. og så etterpå så fikk, vi var vel 7 stykker, ja, 7 stykker, som fikk lov til å liksom henge med han etterpå. Mm. Og hadde en liten treningsøkt. Så, er han sterk, eller? Det var ikke noen sånn styrketreningsøkt, okay. det var litt sånn her, det var ganske fett, det var en sånn kube, hvor det er sånn her, hvor mange jumping jacks, nei ikke jumping jacks, sånn her på burpees, klarer du å ta på 1 minutt, hvor mange høy kneløft klarer du å ta på 1 minutt, hvor høyt klarer du å hoppe, og så var det sånn puma, og, ja. Og da tok de heart rate-en din mens du gjorde alt det her, og så bla bla bla. Så det var mens man tok bilder og sånn da, så man gikk jo bare rundt og liksom, hey, you want to come to Norway? Men er du fortsatt med Puma? Nei, jeg tok et aktivt valg om å sette min komfort i føttene mine foran... Endelig kan du si sannheten om Puma-sko. Ja, nei, men Puma har vært helt sykt snill med meg da, for jeg var jo ingen da, i 2015. Og så... Bare stilte jeg på alt de spurte om, gjorde alt. Jeg synes det bare var stas, ikke sant? Ja, ja. Å få gratis ting. Ja, jeg synes det. Ja, men sånn, ingen av kompisene mine, eller det er litt feil å si, mange av kompisene mine, og i hvert fall hele familien min og alt sånt, har jo nytt kjempegodt av det i mange år. Ja. Puma var dritsnill med meg, men det ble litt sånn, litt sånn krøll da, da jeg dro til UK, for da måtte jeg bytte til UK Puma. Okay. Fordi da kunne ikke lenger Puma Norge per lov sponse meg. Okay. Og jeg er jo ikke akkurat en megastjerne i UK. Nei, så da ville jeg... Så da falt jeg litt gjennom der. Ja. Men jeg kunne fortsatt, hver gang jeg var i Norge, få med meg en haug av ting, og så ta det med over. Men da var jeg sånn, det er litt for mye stress, i tillegg til at jeg får vondt i føttene av skoene. Jeg fikk en sånn Haglunds hel, heter det. Ja. Det er sånn bein begynner å vokse ut på helen din, hvis du har feil trykk da. Og de skoene ga meg det feil trykket da. Mm. Så da fra, så det var første gang siden 2015 da, jeg har liksom brukt noe annet enn Puma. Hva er de beste skoene da? Det er jo vanskelig å komme utenom Nike eller Adidas, da. Ja. Så det er en preferansesak. Folk bruker jo for meg Skechers også. Jeg synes Lotto var fett. Jeg husker det hadde sånn Lotto-sko uten snøring på V-sport i Asker. De var så jævlig fete. Jeg tror det var helt helvete å bruke. Det var sånn... Plastikk. Det hadde ikke snøring, det var bare sånn plastikk du skulle bare skupe deg inn i. Jeg brukte Lotto også i Skottland. Altså jeg hadde bare gjort det av jordegrunner jeg. Ikke fordi det er nede sammen. Det var jo 80% jording. Og så ja. Nei, det, altså Nike er jo det. Det er jo det dyreste det, altså, det er, man skjønner hvorfor det er dyreste og beste etter man har byttet ja. Så det er jo nesten dobbelt så dyrt som Puma. Og så så oppleves det dobbelt så bra på foten. Ja. Men jeg har også skrevet ned flere ting her da. Det var kanskje derfor du måtte bryte med Puma. For den ene kampen jeg så med deg i år, så var det et postintervju. Og så sier han TV2-reporteren sånn, ja,
Han kalte deg fuckboy eller rett og sånt nå. Som vi kan bare kalle knullegutt-gate, hele den episoden der. Fortell meg bare, og så blir han dansken, han ble litt snurt, eller jeg kom liksom bare midt i det intervjuet, så jeg skjønte ikke, men du hadde åpenbart sagt et eller annet til en danske, han var irritert tilbake. Ja. Hva var det som skjedde der? Nei, det... Altså, det ble helt sykt blest rundt det greiene. Jeg var med på podcaster, og det var sånn. Det som var greia er at han godeste, hva heter han? Motherfucker, hva er det? Kasper Høg. Sånn ung stjerneskudd fra Danmark, som har på lån fra Aarhus til Stabæk. Han valgte å spille med 69 på ryggen. Ja, ok. Ja. Da han kom, som jeg synes er jævlig lettvis. Ja, ja, det er jo sånn det da. Og så liksom, ja, hvorfor valgte du å komme til Norge? Nei, mye fine pig og sånn der. Ja. Så han var en sånn fyr da. Ja. Og så kommer vi til pause, og så har jeg masse, altså det første som skjer i kampen, og jeg hadde fått beskjed av treneren min, liksom han der, han skulle spise opp i dag liksom, fordi han er deres beste spiller da. Ja, han er spiss, eller? Ja, han er spiss. Så han er din mann å passe på. Ja, og så er han... Veldig sterk, ja. Veldig rask. Han er egentlig det meste som skal til for å bli jævlig god. Og så fikk jeg en oppgave, det var bare å spise den opp. Og det første jeg gjør, altså etter hva det, 12 sekunder eller noe sånt, klipper han fullstendig ned bakfra på midten, unngår akkurat gult kort. Og det er liksom sånn, ok, nå har vi satt standarden, og han går rundt og griner til hele kampen, og er litt sånn der, faen, jeg får jo faen ingenting, og hvordan er du fortsatt på banen og alt sånt der. Og så kommer vi til pause, og så sier jeg bare, han, jeg synes det er kjempegøy å spille. Han er knullegutten fra Danmark, er jævlig fet, liksom. Han, det sa du i et intervju? Ja, det var i pausen. Og så går jeg inn, tenker ikke noe mer over det. Kommer jeg etter kampen, så blir det 0-0, og jeg gjorde en ganske god kamp, og liksom var litt sånn der powerplay med han dansken, at jeg liksom hadde et par situasjoner hvor jeg kaller det liksom, over det bruken, fysisk bruk da, hvor jeg gjorde det for å liksom, det er litt mindgames. Du tok ekstra hardt for å skremme han litt. Ja, og det er sånn mindgames og sånn. Ja, ja, men det er vel det, er ikke det, jo. Det er det forsvarsspillere gjør med spisser som er ekstremt farlige da. Ja, så jeg løste egentlig den kampen og den rollen jeg fikk veldig bra. Og så ser han, han heter Ari Lass. TV2-reporteren. TV2-reporteren. Han er jo, altså alle i fotball-Norge vet at han er liksom store overskrift-hora. Og det er veldig kult, for han er jævlig god på å lage blest. Han er kanskje Norges beste sånn... han er kanskje best sånn... flest følere ute i det europeiske markedet, og har, han snakker liksom flytende fransk, og snakker spansk, og han er liksom... Han blir referert til av mange utlandske Twitter-profiler og sånn. Han er en rising star. Ja. Og så, men så han er en sånn der klikk-whore. Så han står på sidelinjen. Selvfølgelig, det er jobben han så, og ja, ja. Skape litt oppmerksomhet. Og det må jo folk bare respektere. Du, det hvertfall når en spiller er nummer 69 på ryggen, en annen kaller han fuck på. Så blir det 0-0, gør det kjedelig kamp, Stabæk, det var da Nadderud så ut som et jord, ikke sant? Første seriematch. Så ser jeg at han står sånn her på sidelinjen, bare venter til dommeren blåser. Og så i det dommeren blåser, så spurter han ut til meg. Og da har han tydeligvis da fått en del reaksjoner på Twitter fra pausen om at jeg har kalt han fuckboy. Og ser at dette blir den store liksom, greia. Ja, fordi denne kampen endte 0-0, det skjedde ingenting. Så her må vi skape litt blest da. Det er første serierunde. TV2 har greie. Vi må fyre, vi må fyre. Og så huker han tak i meg. Han bare, ja, sånn er det. Hva synes du? Så ser han at Kasper Høg da går forbi. Så bare, can we do it together? Can we do it together? Sier han. Bare, ja, Kasper, hva er det som løp bort til deg nå? Var det Arilas? Det var Arilas. Okay, han står på siden med mikrofonen. Han er klar, jeg trodde du mente at han dansker. Åja, nei, det hadde vært lett hvis han bare spurte. Ja. Nei, Arilas står på siden, og så står han klar til å liksom, intervjue meg. Han vet hva han vil ha. Ja, han er 100% klar over at nå skal vi få kliks. Og jeg er jo, som jeg har poengtert mange ganger her, super gira på å liksom være...
bidra da, til ja. At fotball, norsk fotball skal være underholdning. Ja. Og jeg byr på meg selv, og jeg har null problem med å stå og prate etter et tap eller en seier, whatever. Ja. Men han dansken, jeg ser at han har tatt på seg sånn maske. Nå skal jeg være sur. Jeg ja. Skårte ikke. Ja. Første kampen min i Norge, nå skal jeg... altså, men han hadde... har jo heller ikke skårt det. Du har gjort ja, det du skal gjøre. Men vi hadde en kjempekul fått... tone hele matchen, jeg og han. Okay. Så vi var jo liksom, det var jo bare lettis. Mm. Og så en gang intervjuet kommer, så bare skrur han på sånn der gameface, sånn der, fy faen, ikke snakk til meg, og sånn. Og så da merker jeg at, da må jeg være ekstra sånn jovial, ikke sant? Ja. Og så sier han, yes, can we do together, can we do together? Og så bare, ja, greit. På engelsk? Ja, først så begynner han å snakke norsk, og så later han som han ikke kan norsk, han der Kasper. Da, no, no, not now, og sånn. Og så sier han, okay, we do it together, we do it together. Og så bare ble vi stående litt da. Og så sier han, he called you a Danish fuckboy? Og jeg bare, og det var jo ikke det jeg gjorde. Det var ikke sånn at jeg bare sa, han er en dansk knullegutt. Det var jo ikke sånn jeg sa det, ikke sant? Så det var jo mer bare sånn artig bisetning. Ja, det var en kommentar bare. Ja, ja. Og så bare ser han på meg, så bare, nah, can't talk about that now, can't talk about that now. Jeg husker bare det ble en sånn stemning, for jeg så på det, jeg tror til og med kjæresten min satt ved siden av meg, det var sånn, du merker at det var, ja, nå er det et eller annet der han var sur, og jeg leste også den TV2-reportasjen som gjentar noe av det du sa nå, og nå er jo hverken danske Kasper eller Arla seg for å fortelle sin versjon av historien, da. Men det er jo en, altså, jeg, selvfølgelig, det er kjipt, det er skjønt at han er sur hvis han ikke skårer av første kamp og skal være en stjerne, men jeg synes jo man trenger mer, og det er kanskje helt feil da, men jeg synes man trenger mer føss rundt Eliteserien. Ja, ja. Altså, en ting er, jeg vil ikke ha, du kan kalle det ut, altså jeg vil jo ha mer utenomsportslig føss, men jeg vil ikke ha noe sånn administrasjonstull, men jeg kan godt ha en beef mellom spillere. Du vil ikke ha Espeseth i Vålinga som får drapstrusler, liksom. Du vil ha på en måte mer sånn intriger. Men når ulike spillere hater på hverandre, eller hvis du ser sånn som de der i klippene hvor Kasper Schmeichel har byttet til City, ja, og skal håndhilse på en av Neville-brødrene, og han bare nekter å hilse tilbake. Ja. Sånne så små, morsomme ting er jo bidrar jo til å løfte norsk fotball, fordi den største faren for norsk fotball er jo det at ingen bryr seg. Ja. Fra mitt størrelse. Nei, men fra alle sånn. Likegyldighet er jo det verste vi har. Det var jo på så, så det er jo noe jeg husker. Mm. Det er et oppslag på TV2, og... Jeg synes det var moro, ass. Ja, nei, ja, ja. Men har du flere snakket med deg om det? Du sa du hadde vært på podcast og... Ja, altså den der spissvinkelpodcasten til TV2 som er... de tar for seg lite serien. De ringte meg den påfølgende morgenen. Ja, og var sånn... For da er Sondre... Da var det jeg også tenkte. Ja. Nå er Sondre Solom et hot navn. Ja, men ikke sant? Jeg har jo masse sånn gullkorn fra Mjøndalen-tiden min også, som fikk mye hype. Ja. Men det er klart, når TV2 har rettighetene nå, så når man ut til et mye bredere publikum. Ja, ja. Men de er også reddere for å legge ut innhold. Fordi det skal være så profesjonelt. Det, altså, ikke det at Discovery ikke var profesjonelt, men for at terskelen for å... vi har enda ikke hatt noen særlige reportere på treningene våre, og lagd liksom, content fra treningsfelt og sånn, hos Eliteserieklubbene. Mens da Discovery var... Hadde rettighetene, så var det jo omtrent daglig. Men hvorfor er det ikke TV2 der? Det skjønte jeg ikke. Det er det jeg ikke vet. Jeg mener at liksom, det virker som de er litt sånn, innholdet deres skal være så jævlig proft og seriøst da. At de er redde for å liksom mate på med litt sånn der, kall det utenomsportslige ting da. Ja. Sånn som vi arrangerte jo med en løpsduell mellom Vegard Hansen og Christian Gauseth, som ble dekket av, da tror jeg faktisk TV2 var der da, men da hadde ikke de rettighetene. Nei. Men som var liksom arrangert av Discovery og, sett, ja. Ja, og VGTV, og vi fikk, altså masse sånn hype da, som jeg mener at, som gjør at publikum får et, og ikke bare de som følger med på, eller heier på Mjøndalen, eller Odd, eller hvem faen, men folk som kanskje ikke bryr seg så mye om fotball, du får den der gjenkjennelsesfaktoren da, som bare er helt key for produktet. Du får i hvert fall for de som på en måte, først og fremst ikke kanskje så opptatt av fotballen, men som kommer til å begynne å interessere seg hvis det er noen karakterer. Hvis det er noen, når alle gutta, Bernet, Tuppa og Fade, alt det, så det er vanskelig å skille fra hverandre, men når du blir kjent med det, så er det jo mye lettere å svelge det produktet. Men nå har jo jeg faktisk jobbet litt i nyhetsredaksjoner og sånn,
kort, hvis, det overrasker meg veldig hvis du sier at TV2 gjør sånn som de gjør, men det eneste jeg må tro er jo at når Discovery hadde det, så var jo det på en måte det eneste de skulle ja. Dekke, altså de som jobbet med sport for Discovery, skulle dekke Eliteserien, punktum. TV2 har jo over hele linja, de dekker jo alt. De, men jeg synes jo, jeg må jo si at det er noe eget med TV2. Altså, du, jeg er jo vokst opp med å se David Vatten og Ivar Hoff ja, ja. Og TV2 Extra, eller Fotball Extra, hva faen heter det for noe? 21-30 var det sportsnyheten og sånt. Ja, og det er liksom, de tingene der er TV2 helt outstanding på, liksom rekkevidden de har. Altså, folk som får med seg ting nå, kontra da det var Discovery. Det kan jo nesten ikke sammenlignes, og bare tilskurtallene på stadionene har jo bare eksplodert, ikke sant? Så vi, jeg er jo på en måte evig takknemlig for den jobben TV2 gjør og sånn, men jeg hadde forventet mer liksom, litt mer sånn råmateriale da, fra klubbene, at vi på en måte var sammen om det her, at det ikke var bare, altså det er så mye Viking og Molde og Bodø Glimt i Monitor da, og det er fordi det gir flest klikk, men det er også de kjedeligste klubbene. Fordi det er jo de klubbene. Men Bodø er da litt spennende, ikke det? Jo, men jeg mener sånn på det jeg mener med liksom, by litt på seg selv. Nei, det har jeg ikke sett så mye. Nei, for det er jo ingen som har sett noe fra, man får kanskje en sånn hjemme hos reportasje med en eller annen sønnen til Solbakken, liksom. For det har vært litt overgangsgreier med han. Ja. Og det er jo kjempefint det. Men jeg tenker jo at folk har lyst til å connecte med spillerne på et litt annet plan. Men jeg har ikke sett, jeg har bare sett et par episoder av det, men Vålerenga har vel en serie som heter Ære Være, som jeg har skjønt liksom var en, på en måte et forsøk på å gjøre noe av det samme som man fikk det med iskrigerne, hvor man følger, det er jo reality-doku-blanding, hvor du følger fotballag, men det jeg så, av de to episodene jeg så Ære Være, så er det sånn, her er det jo åpenbart for, her er det Vålerenga-laget som var der nå i de to episodene jeg så, var jo ikke så interessert i å by på seg selv, i å være de karakterene som gjorde at jeg i hvert fall digget iskrigerne. Jeg har sett episodene helt sikkert flere ganger, så det er jo jævlig morsomt. Men der er det jo fordi de er karakterer, og jeg vil jo tro det virker som produksjonsselskapet har sagt, kan ikke dere finne på et eller annet? Ja. For plutselig så er det sånn, bla bla, og Folde skal gå og ta opp båten, ja, eller sånn, bare, de skal gjøre det. Sånn, for faen, jeg har ikke båt engang. Det er så mye rart det de skal gjøre, hvorfor? Ja. Men hvordan er det, har det programmet, fordi jeg har ikke opplevd at jeg har fått noe fotveste, men så er det også så mange med ulike mediehverdager nå, at det er litt vanskelig å vite hva andre ser egentlig. Ja, nei, det er et godt poeng da. At liksom, hva er din opplevelse av det? Ja, nei, det er jo litt samme, men Mjøndalen hadde jo alle gutta før jeg kom. Den var jo, fikk jo enorm hype, og, men det jeg tror, som du var inne på med iskrigerne og alle gutta, er at du får det litt råere. Du får det litt mer sånn jordnært, da, og litt mer ufiltrert. En klubb som Vålerenga, som ofte blir omtalt som litt grå og kjedelig, og sånn i forhold til, ja, det er et sirkus, fordi de bare sparker folk og ansetter folk, og henter folk og bruker penger og ikke har penger og alt det der. Altså, det er et sirkus i administrasjonen, men det er jo langt fra et fargerikt sirkus, på en måte utenifra når det kommer til liksom klubben da, du skjønner. Og der tror jeg, altså Vegard, han som har laget det der ære-være-greiene, han er jo kjempeflink til å gi folk innblikk i hvordan ting fungerer. Og det er han som har laget den Iversen-dokumentaren på NRK også. Ja. Så han er helt superdyktig. Men jeg føler ikke at man, Aurora da, kona mi, hun synes ikke det er så gøy. Nei. Men hun også elsker iskrigerne. Ja, ja. For de må få det lettest. Men altså, hvis jeg hadde bedt Aurora om å nevne en Vålerenga-spiller nå, så hadde hun ikke fått det, ikke sant? Nei, jeg kan bare Omar Bolli, hvis han fortsatt er det. Ja, men det er litt sånn, fordi han var litt sånn, litt en fargeklatt da. Men grunnen til at han, jeg vet om han, er jo fordi Grorud Underdogs, som var en sånn mini-TV2-serie, som gikk året før, fulgte han, Grorud, og da treneren, som nå er treneren til Jerv, eller Start? Start, han Hjelmeland. Ja. Start, ja. Så, nei, men jeg bare tenker at det er jo viktig, og det tror jeg var vel ønske, jeg antar at ønske, for de jeg kjenner som jobber i TV2, har sagt det som det var jo for å prøve å lage litt
bøss rundt Eliteserien. Ja, og det har du, altså, jeg synes jo, jeg ser på det, for jeg synes det gøy å... Jeg må begynne å se på det selv, ja. Jeg har bare sett to episoder, så... Ja, nei, men jeg ser på det fordi jeg kjenner de, ja. Og jeg kjenner folk i klubben, og jeg... Ja. Jeg har en nære til det, mm. Men som jeg var litt inne på, så føler jeg ikke at det appellerer like mye til folk som ikke kjenner til klubben så godt. Nei. Kjenner til folka så godt, som ikke kjenner til norsk fotball så godt. Men hvilken klubb er det som er med, hvor det er mest karakterer nå, opplever du? Vanskelig. Altså det er jo, det er mye karakterer overalt da, men vi har jo en, til tross for at liksom Odd er en sånn, synes jeg da, sånn grå, kjedelig klubb sett utenifra. Ja, men før jeg signerte for det, ja. Da, så var jeg sånn, skal jeg dra til Odd? Altså, ja, det har jeg aldri hørt. Odd er en veldig sånn stabil... Jo, men nettopp stabil, grå og kjedelig. Altså, sånn, ja. Det bare er der. Det er sånn jeg har tenkt. Ja, de er alltid. Ja, de bare er der. Og så begynte jeg liksom å legge litt, sette meg litt inn i det. Det er jo faktisk litt sånn, ja. De har jo noen tredje og fjerdeplasser og vært stabile, ja. Vært... i Eliteserien i nesten 20 år på rad, liksom. Så det er liksom, det er en klubb, da. Mm. Og så har jeg blitt veldig glad i klubben, og så skjønner jeg at shit, det er jo mange lag her. Og så har du noe med at det er i Skien, det er liksom 2 timer utenfor Oslo, det er det nærmeste hatoppgjøret er Sandefjord, som mm. ingen bryr seg om. Mm. ja, men ja, ja. På ekte, det er jo virkelig ingen som bryr seg om Sandefjord. Og da liksom... Hvor er det sexy greiene da? Det er ikke noen sånn ordentlig rivalisering. Mjøndalen var jo velsignet med at vi har, eller hadde Strømsgodse, den elvklassiko-greia, ja, ja. Og det var litt sånn, det var litt hat da, det bor jo 150 000 mennesker i Drammen og Mæren, liksom, som kan jasse opp stemningen litt. Mm. Men, altså, jeg synes jo at vi har en jævla fucka garderobe. Altså, det er mange rare mennesker og kul dynamikk, da. Mm. Og så kan jeg egentlig ikke svare for denne, for det er så mange outsiders. Du får få Varden eller Telemarksavisen til å lage en light-versjon, da. Ja. Kan man at de biter på. Men jeg har jo jobbet i... Ja, en sommer i NRK Vestfold, så måtte jeg gjøre noen sånn oppdrag for NRK Telemark også. Og da snakket jeg med en sånn der kaffegjeng med sånne gamle karer på, jeg tror det fotballaget bare heter Porsche. Ja. Altså Porsgrunn. Ja. De leder Porsgrunn. De bare, vi har jo... Ja, så sa jeg sånn, er ikke Telemark fotballkrets jævla gode? Bare, vi faen meg ligger på nivå under Finnmark. Og de var så kritiske til hvordan det grodde å spille. Men er ikke ganske mye... Det er ganske mange, er ikke ganske svært som fotballkrets, så mange gode ta i området. Jeg skulle jo tro. Det var jo hele forretningsmodellen til jobb, var jo bygd opp av Telemarksmodellen en periode. Med Fagemo, ja. Som skulle bare ha telemarkinger. Eller som Olivier Rosen sa, telemarketinger. telemarketinger. Så vi, nei, de skal egentlig være gode. Jeg har ikke noe sånn peil egentlig, men det er jo litt sånn, det gjenspeiler seg litt i entusiasmen i bygden da, eller ja. I byen, i Skien, at det er liksom, er 4000 på kamp da. Stadion tar sånn 12-13, mm. Og så tidligere i sesongen så har vi hatt 7-8 og sånn, det har vært kjempebra trøkk i mange matcher, men det er liksom litt sånn likegyldighet da. Åh, men den gangen jeg skrudde på TV-en og plutselig ledde Odd 3-0 over Dortmund, ja. Det var faen meg sjukt altså. Ja, det var i 2014, ja, det var... Så det gikk jo på en smell, da, så ble det vel 4-3 etter slutt, husker jeg. Men ja. Det var vel litt... Og så tappte de noe 7-1 borte, eller noe? Det var noen minutter av hele Europa fulgte med på Skien. Ja. Snakker de fortsatt om den kampen, eller? Ja. ja, nei, faktisk ikke så mye som jeg hadde trodd. Nei. Jeg trodde de på en måte skulle leve på det enda. Men de ble jo såpass grisebanka borte at... Ja. Jeg har også skrevet ned på at jeg er keen på å snakke om Haaland, uten at jeg vet om du har noen connections til han. Har du spilt mot han? Nei. Aldri? Fordi du er for gammel? Jeg er for gammel. Men jeg sittet i bilen til faren hans. Ok. Men jeg synes jo Alfie er jo nesten, han er jo mer på TV enn... Ja, han er fet, altså. han er sånn klassisk, hvis sønnen min blir en rik motherfucker, så er jeg Alfie.
Jeg går rundt med solbriller, alltid en liten sånn alkobøss, og så... Og Dolce & Gabbana t-skjorte med svær logo. Ja, 100%. Og kaste popcorn på folk på stadion og sånt, det som meg, altså. Men jeg satt til og med og diskuterte noen, vi satt og så på et eller annet intervju, så det sånn, får han betalt av Viaplay? Altså, han ekspert? Eller bare, han så god venn med reporteren at han bare alltid på indre bane før kamp? Ja, jeg vet ikke. Altså, han godeste Fjørtoft har jo fulgt Haaland-familien tett da, gjennom alle disse årene. Så lagde jo de den der Haaland-greia via Play. Ja, vet du hva? Altså, jeg har jo sett alle disse Haaland-dokumentarene, men der synes jeg via Play må gå en ekstra runde og tenke litt på over hva er egentlig en dokumentar, og hva var et litt langt intervju med noen innklubbspiller. Fordi det var så, jeg har ikke sett det. Ja, kanskje den første... Det var en hjemmeordsreportasje og ett intervju, og så kaller de det en dokumentar. Jeg synes de tar... Dokumentar burde i hvert fall vare liksom, i hvert fall en time, og disse her varer i 29 minutter, og er, den siste nå var et... Da hadde de vært på Jæren, med når Haaland... Gir ut en del greier til... Det har jeg hørt, ass. Unga, nei, jeg har ikke hørt det. Jeg synes det er fint ut, bare. Ja, da, det... Men det er jo, det er jo jordbruksområdet. Men også er det ett dybdeintervju i loven der, og så kaller det en dokumentar. Ja. Men ja, du har sittet i bil til Alfie, hvorfor det? Da vi spilte G13 NM, så møtte vi Bryne. Og så kommer Alfie og pappa var trener for Asker på den tiden. Så var Alfie treneren deres. Så... ble vi hentet i Q7 til Alfie, og kjørt i kamp. Så det var stas. Men hva tenker du når du ser Haaland da? Helt spinnvilt. Men han er også et sånt... jeg tror bare verden også trengte et ansikt på... altså, han og Mbappé da, de har kommet frem på et sånt perfekt tidspunkt, når de der goatsa driver og gjemmer seg i MLS og Saudi, så trengte vi liksom noen nye skurker på en måte. Ikke skurker, men helter. Og så kan man liksom ikke kødde med statistikken han selv. Nei. Det er jo helt useriøst. Nei, jeg har jo jeg har kjøpt Premier League abonnement nå for første måneden. Altså kun for å se City-kampene, fordi jeg hater jeg tenker, City alltid mitt første møte med City var FIFA 2004, og det var bare sånn møkkalag, men jeg tenker bare det er en viktig del, altså det er kanskje teit å si, men nesten av sånn norsk historie, er det noen Premier League-kamper har lyst til å se, så er det i hvert fall når Martin Ødegaard er kaptein nå, hvor enn lenge det varer, og Haaland er der han er. Altså, jeg må bare få det litt med meg, liksom. Ja, det er litt samme som... jeg har ikke vært noen sånn utpreget sånn fotballsupporter. Nei, men det har ikke jeg. Nei, når vi har vært på disse greiene i treningsleiren og sånn i Marbella, så har det vært to ganger faktisk, tilfeldigvis, hvor Barcelona har møtt Malaga. I La Liga, liksom. Ja, langt tilbake i tid. Hvor vi nesten har liksom måttet gå litt ut av oss selv for å få billetter og sånn, fordi, og det eneste liksom, grunnen til at jeg gjorde det var sånn, ja, greit, jeg kan bli med, fordi jeg har lyst til å fortelle barnebarnene mine at jeg har sett Messi spille live. Ja. Altså sånn... Og jeg har ikke fått sett det, og det... Nei. Ja, men det er sånn der, hvis du har sett Messi live i primen hans i Barcelona, så har du liksom... Da føler jeg at du kan krysse... Det er jo samme som Maradona. Det er liksom... ikke at jeg kjenner noen som har sett han... Nei, men jeg skulle gjerne sett Ronaldo, men jeg har faktisk hatt muligheten til å se... Vi var på sånn treningsleir rett utenfor Barcelona selv. Ja. Og så kunne alle som ville liksom gjøre det, men da måtte man være på sånn dugnad. Og så var det bare tre fra laget, og hele juniorlaget, for vi var yngre da, som dro og sa sånn... Altså, hvorfor i helvete tror jeg ikke for å se... Ja, man blir så faen. Så jeg fikk den... For jeg sa til fatteren at liksom, ja, det koster 1000 kroner hver, liksom. Ja. Og så var han liksom sånn, ja, men faen, det må du gjøre, liksom. Var det han litt nærmere? Ja. Nei, det var ikke så nærmere, men et sted midt mellom. Ja, så du dro? Endte opp med å dra. Helt sykt verdt det. Hva tenker du om at han er i den rosa klubben inntil Miami nå? Har du sett det? Dritfett. Jeg synes også det er jævlig fett, ass. Jeg bare, altså...
Han er god. Han får oppmerksomhet. Ja, ja. Han gjør akkurat, akkurat det David Beckham håpet han skulle gjøre da han signerte han. Liksom skape blest, vinne troféer. Han har vunnet et trofé allerede. Mm. Skåre mål, han skår på frispark. Han, altså, du vet systemet er rigget når Messi løper i bakrom. Men det... Altså han... Han, hva var det han skår da? På 10 appearances var han 10 mål, nei, 13 mål og 5 assist eller noe. Det er helt sånn useriøst da. Ja, også bare det at det er kult at han valgte det da. Mm. Når vi vet, eller jeg bare antar. Han kunne fått 1 milliard euro i året i der Al-Hilal. Al-Hilal, ja. Ja, for det, jeg også så et podcastklipp hvor det, ja, det var, jo det var akkurat det, ja, yeah. en, jeg hørte bare en, tror det var dollar, men det er jo nesten yeah. samme annet, yeah. så, men at han velger å dra, de synes jeg var jævla kult, yeah. og så har jeg også hørt fra en jeg kjenner som, eller faren til den jeg kjenner som jobbet i Miami, at over halvparten av de som bor i Miami snakker, har spansk som førstespråk, mm. og, og du ser opp til den på sånne FIFA award bullshit greier, Messi kan jo ikke gi et intervju på engelsk. Messi, nei. Han, nei, altså... Altså sånn, om, det, om Messi... Det er no, det er no. Om han ikke visste, ja, om han ikke visste at han var sånn semi-autist fra før, så er det bare å se når han blir stilt spørsmål på engelsk, se hvordan han reagerer da. Du ser bare... Han klarer ikke å kommunisere, ja. Han klarer ikke å eksistere. Så det er sikkert ikke derfor han valgte det, men det er kult at han dro til en by ja. Hvor han kan føle seg litt hjemme og... interagere med folka da. Og så, jeg synes jo også hele konseptet inn til Miami er morsomt. Jeg har fulgt det ja. På Instagram siden ja, tidens morgen lenge. Ja, ja. Ja, og logoen og hele og, fargebruken, selv om jeg, må, jeg ler meg litt gjerne og hører sånn her and that's Messi, he scores a goal yeah. oh my god, look at the defender no chance. Du blir jo sånn der ja, det er litt sånn der, det høres feil ut. Du skal ja. Liksom ha Martin Tyler som skriker i bakgrunnen. Ja, eller en eller annen sånn arabisk fyr som bare roper sånn, ja. På sånne YouTube ja, faktisk. YouTube-klipp. Men det er, nei, jeg er enig, hyller Miami-valget, og så synes jeg det er jævlig fett at han han kjøper, altså en del av det han får betalt, eller måten han får betalt da, er hvis MLS som produkt stiger i verdi. Litt samme som godeste David Beckham da, da han dro til Galaxy. Ja, for det var vel litt greia at, ja, du kan jo kanskje fortelle det. Ja, nok en gang. 80% av det jeg sier er bullshit, ja, men du får bare ta det. Ja, hørte fetteren min. Ja, var det en kar. Nei, vi, det jeg hørte da er at han på en eller annen måte, aner ikke helt hvordan og hvorfor, får liksom betalt, at han får en eierandel av noe MLS, Apple TV-greier, som, og David Beckham fikk jo mulighet til å kjøpe en franchise for 25 millioner dollar eller noe sånt, mm. Og da endte opp med å kjøpe Inter Miami franchise som startet opp der da, som nå er verdsatt til liksom en milliard dollar eller et eller annet. Mm. Så jeg er veldig tilhenger av liksom, hvis du skal være, hvis du skal investere i produkt eller dra til et sted eller sånn, så invester i produktet da. Ta ut, på samme måte som jeg liker at folk som starter, kommer inn på gulvet da, i et selskap, mm. eller tidlig i et selskap, at de også får mulighet til å kjøpe aksjer tidlig. Så, ja. Det er jo kult, da får man jo... Da, helt annet eierskap tidlig. Det kommer til å gjøre, hvis det stemmer at Messi har noe, en del så kommer han til å også ha et lengre forhold til MLS, være det ja. Lenge, rekruttere andre incentiv, argentinere, ja. For å komme dit også. 100%. Men det er jo... på den verst mulige sammenligningen, så er det jo det jeg har hørt skjedde med Neymar, når PSG kjøpte han, at han fikk... For han måtte jo kjøpe ut seg selv, av Barcelona-kontrakten, utkjøpsklausulen. Det er derfor overgangssummen hans var så høy. Siden det kostet en milliard å kjøpe han, men utkjøpsklausulen før det igjen var 2 milliarder eller noe, så han fikk jo alle pengene selv. Han kjøpte ut seg selv. Men det var lønn i gåsetegn for å være ambassadør for VM i Qatar. Oi. Så det er noe sånn der... Nei, det var vel at PSG trengte å unngå financial fair play, så staten Qatar betaler Neymar 2 milliarder eller noe sånt nå, for å være ambassadør,
så bruker han de pengene selv på å kjøpe seg selv ut. Det så shady, ass. Dette igjen, dette fetteren min som sier på at det ikke sitere noe av det greiene her. Som nå er det sånn, dykt i det rabbit hole på. Move var samme når Neymar nå også dro til, det var vel, begynner plutselig å kunne mye om Saudi-ligaen, Al-Hilal, hvor han fløy der. Der Boeing 787. På jetten, og det sånn. Ja, vi snakket om det i sted at... kanskje folk er litt raske til å dømme andre, men jeg synes Saudi-Arabia gjør utrolig mye forkastelig, men Neymar kan også ha smaksans nok til å kanskje skjønne litt. Ja. Men han bare gir flatt faen han. Ja, ja. Det er jo klart at, hva er det han får i året? Fikk han rundt en sånn, fikk han en helt sånn vild sum i året, 100 millioner dollar i året eller noe sånt? Ikke mer, hvis Messi kunne fått en milliard. Nei, jeg tror han fikk 100 millioner dollar i året, og så fikk han disponibel den jetten, 24-7. Ja. Ja, og så det der huset, som er fullbemannet, og så får han betalt alle hotell, flyreiser og restaurantbesøk på fridagene sine, og fire luksusbiler. Og... ja, det fikk jeg med. Ja. Det synes jeg er litt sånn... du får så godt betalt, og så skal jeg ha... jeg skal ha Lamborghini, så jeg kjøper til Lamborghini. Har ikke han mange allerede i Paris. Men det jeg vet er mye verdt for Neymar, er jo han har jo blitt... han har jo tråkket over alt, jeg vil si. Altså, han har jo blitt forkjølet liksom 4 år på rad, 2 dager før bursdagen til søsteren. Så han flyr hjem til Brasil. Ja. Og er sykemeldt, og så kommer den tilbake. Den er så sterk, den. Tenk jeg synes det er morsomt. Jeg synes det er gøy. Men det hadde vært bedre om de bare kunne vært ærlige bare på at du er så spesiell at vi er helt enige at dette den helgen før. Er verdt noe, så lenge ikke det er midt i Champions League, da. Ja, 100%. Altså sånn, og når du flyr sånn type fly som de gjør, ja, så har du mulighet til å legge deg ned. Ja. Det er ikke sånn at du sitter på Ryanair til Brasil. Ja. Så det er litt forskjell. Ja, fy faen, det er sant. Altså, jeg har aldri fått sånn ordentlig... jeg har vurdert det sommer, for da var jeg i USA. Ikke å kjøpe den fullseng, men sånn halvseng, for du kunne oppgradere for liksom 3000 ekstra, eller sånt, eller du kunne by på oppgradering. Oh. Ja, jeg gjorde jo ikke. Men det hadde vært litt digg, for jeg satt jo da på fly til... ja, for du er jo ganske høy mann. Ja, jeg er 1,93, og så fløy vi fra til California, så det var vel... altså, det var København, og så København, San Francisco, som er... jeg husker ikke, men det var... om det var 11 eller 13 timer, jeg husker ikke. Men det tar jo på. Ja, fy faen. Har du som har tjent gode penger i Skottland, har du gått for en full sånn ligge-flight en gang? Nei, men vi har vært en del, mor og far studerte i USA, vi har familie der og sånn, så vi har vært en del ganger der borte, så vi har fløyet sånn, hva heter det? Sånn økonomi premium som Norwegian hadde en gang i tiden da de kom med de dreamlanderne sine, som var sånn det var, man kunne lene seg ganske langt tilbake sånn, men jeg vet ikke hva det er, jeg har noen sånn familie fra Molde, men ikke Sunnmøre, men jeg er litt sånn jeg er 100% forgjerrig, det er ikke sånn at, og det høres kleint ut å si det, det er ikke at jeg ikke har råd til å kjøpe en førsteklassebillett eller businessklasse, men hvorfor faen skal jeg betale liksom 40 000 kroner for å fly, ja, når jeg kan betale 5? Det er ikke snakk om, men greia her var vel at det kostet vel, jeg synes det var dyr flybillett, det kostet 10 000 tur til San Francisco, men så kunne du oppgradere for 3001 hver, sånn, det var sånn, det er jo det er innenfor rimelighetens grense mer, men jeg tror hvis du kjøper den billetten rett fra starten, så koster det 23 000 i stedet for 10 eller noe sånt. For jeg skulle si at hvis det er en 10-timers tur, og jeg på en måte skal fungere. Ja, men det er vel derfor jobbene betaler det for deg, egentlig. Så hvis det er bare for meg selv, og når vi kommer frem, så skal jeg bare drikke, liksom. Så det spiller ikke noen rolle om jeg liksom ligger i kabinegrader. Men nei, det hadde sittet langt i gang. Vi skal jo til Mauritius nå over nyttår. Jeg og kona på bryllupsreise. Så vi
Da var vi sånn, fy faen, skal vi bare slå på stortroba? Ja. Og så bare så vi på billettene, og så altså, til Mauritius, hvem faen hadde trodd at det kostet 40 000 å fly dit bare for sånn der monkey class? Altså, hæ? Hvor er det? Ja, billigste man fant var liksom 40 000 tur i tur. Men da skulle vi faen meg 200 000 per pers nesten for første klasse, ikke sant? Det, hva var det greiene der vi hørte det på en eller annen podcast eller noe? At du ser folk jeg er på sånn, nå blander jeg sikkert Mauritius og liksom... Maldivene, ja. Men at det var sånn, jeg regner jo med at det er dyrere enn en vanlig ferie, og så kom det frem at det kostet barnet sånn her, at det kostet liksom, altså ordentlig mye, at et hotellrom kostet liksom 13 000 kroner natta og sånn, ja. Det er helt sjukt. Ja, vi vi er jo, vi endte jo opp med å ta et rom som var litt rimeligere, og så bare plassert et, på et, eller vi valgte et hotell som var bare plassert et litt kulere sted, ja. Men liksom selve hotellet var litt rimeligere da. Ja. Men vi var sånn, faen, fordi vi begge to hadde lyst på sånn paradis-bryllupsreise da. Ja, ja. Og så var det sånn, skal vi liksom på en måte se hverandre i øynene og kunne liksom akseptere at vi betaler 300 000 for en bryllupsreise liksom? Er det ikke, det er så god rak. Nei, men det har jo ikke vi heller. Nei. Men det var liksom sånn, når vi skal... liksom virkelig, vi har ikke vært på ferie på 4 år, ikke sant? På grunn av fotballen, så er det liksom bare tatt oss steder da. Så vi har liksom ikke fått den der 2 uker på en strand. Mm. Så vi var sånn, når vi først skal liksom, og vi ønsket oss jo i bryllupsgave, så ønsket oss jo på en måte bidrag til bryllupsreise også. Ja, ja. Men vi var sånn, vi kan liksom ikke forsvare å bruke 300. Altså, du kan sikkert gjøre det, men det som er jo lurere, for jeg er jo som er opptatt av sånn, elsker sånn hobbyinvesteringer og alt mulig sånt, yeah. Er poenget at du kan gjøre det, men du kan også bare... Er det crypto king? Nei, ikke noe crypto king, men bare sånn vanlig investere i fond og alt mulig. Men hvis du bare ser på hvor mye et fond genererer over en 10-20 års tid, så er det så synssykt. Altså, så du kan ha en jævlig feit ferie til Bali, Indonesia, Filippiner, Vietnam, wherever, altså som er såpass tett på med Mauritius, yeah. Det er helt sikkert masse nivåforskjell jeg ikke vet om. Du kan sikkert finne et jævlig luksushotell, og så er det sånn, og så kan du ta de resterende 250 000, legge det i DB-tech. Nei, men bare sette i et globalt indeksfond, yeah. Vent i 20 år, og bare enjoy liksom, for altså, hva var det vi så? Det var en jeg kjente som, hun hadde fått 2 500 i et sånt der helt standard indeksfond, sånn i dåpsgave eller sånt nå, ventet 20 år, og det var 1500 kroner, og det er sånn, det er 19 000 nå. Ja, det er det. Og sånn, ikke sant? Altså, ikke at du kan bli noe rik av 19 000, men nei, hva om de ikke hadde satt inn 1500 kroner, hva om de satt inn, hva om besteforeldrene hadde litt god råd, da, ja. Og satt inn 20 000. Jeg hadde blanket inn 1 000 000, liksom. Ja, ja, men det er bare, men helt seriøst, hvis besteforeldrene har litt god råd, setter inn 50 000 når hvert av barna blir født, ja. Trenger ikke noe start, hjelp fra foreldre for å få startkapital da. Det er oppunder en... Det er 800 000 over en 20-årsperiode. Ja. Det er veldig... Hvis alt går veien, selvfølgelig. Ja. Igjen, ikke sitere meg på det. Ja, jeg skal holde deg til det, hvis barna mine ikke har 800 000. Men jeg kjenner 2 som har gjort dette. Ja. Eller de gikk vel da fra... Når du ble født, 80 000. Ja. 1 million når de er 19. Det er sykt. Uten videre innskudd. Ja. Og i helt vanlig fond, så det betyr, men selvfølgelig, hvem er det når du har nettopp fått et barn tidlig på 90-tallet, så er det ikke alle som bare har mulighet til å skuffe inn 80 000 sted hvis et hus koster 1 million, men, nei. Men det er bare sånn, ja, så det er mulig da, men det er det jeg mener, at derfor hadde ikke jeg hatt samvittighet til å splashe på noe helt sånn ludicrous, og jeg har til og med drømt om, når jeg var student, så hadde jeg, at sommerjobb hadde fått 50 000, og så hadde jeg lyst til å kjøpe en sånn gammel Range Rover. Du sikkert, ser på noe der, hva? Som sikkert bare hadde vært det tapsprosjektet. Men ja, så jeg satte det i fonden i stedet. Ja. Nei, men jeg, som jeg sa, jeg er jo for på en måte gjerrig til å gjøre, ja. Eller ikke, jeg synes ikke det er gjerrig engang, jeg er så lite dum. Jeg er ren fornuft. Ja, jeg er såpass lite dum at jeg bruker dumt mye penger på, ja. Sånne ting. Men som jeg sa, så er det sånn her, vi begge to hadde hatt, det hadde vi lyst til. Ja. Og så endte vi opp med, altså, mye mindre enn halvparten av det til og med. Altså sånn her, vi endte ikke opp med 300 000. Ja, du trenger ikke å forsvare for meg. Nei. Du har en fotballspiller, du må jo...
Må jo fjongre litt. Er det noen, har du hatt noen teammates eller fotballkompiser som har brukt sånn, som har gjort den der klassiske liksom, amerikansk fotballstjerne, fått en feit sjekk og bare blåste på noe helt idiotisk? Det jo liksom, hva idiotisk da? Så jeg kjenner jo, jeg har mange venner fra Skottland-tiden som har spilt i United og liksom Tottenham Akademien, Liverpool, altså de har vært i akademisystemene da. Okay, ja. Og han, beste kompisen min der borte, han har jo han spilt mot PSG i preseason og gjort sånne ting, vært i, spilt i QPR og så videre, så han har tjent liksom sånn Premier League-penger da. Ja. Og så jeg har hørt liksom mye via han, ja. Og så har jeg kjent, men de fleste jeg kjenner kommer jo fra Norge, ja. Og liksom for meg da så er det sånn, ah, du fikk din første lønning så kjøper du en Rolex, klassisk. Og så vet jo jeg som alle andre at det er jo ikke en, det er ikke en dum måte å bruke penger på. Nei, det er ikke så verre. Men jeg er også sånn at altså, jeg har også hatt råd til å kjøpe disse tingene. Og de fleste som jobber vanlig, jobber i Norge, har også råd til å kjøpe sånne ting. Men jeg tror liksom det dummeste jeg ser fotballspillere kjøpe, er disse Louis Vuitton-tallene. Ja, de der. Hva er det man har i det? Er det fotballsko? Nei, det er bare sånn deodorant, kam, krem. Nei, jeg tror ikke jeg kjenner en fotballspiller som ikke har det, unntatt meg selv. Ja, ja. Også i Norge. Ja. Du ser disse 19-åringene som får sin første arbeidskontrakt, kommer med livet og toalettet. Ja, ja. Nei, det snakket vi faktisk litt om i forrige podcast, hvor jeg ble så sjokkert over, for da hadde jeg en forfatter på besøk som forteller liksom om på en måte jorderi blant voksne, ja. Og jeg ble så sjokkert når en 19-åring gjør det, så den ser jeg. Altså, du gjør hva du vil, act crazy, go wild, men jeg blir så overrasket når det opplever som voksne folk gjør sånne rare ting. Nå må man jo huske på at når man ser alle Premier League-spillerne gå ut, ja. De tjener såpass mye at det gjør ikke noe for dem. Men det som sjokkerer meg er at vi vet jo hvor god råd de har. Hvorfor skal du likevel ha den der glinsende Louis Vuitton-tingen sånn, kan du ikke bare dra til en designer og tegne din egen drømmeting? Altså, lag den du vil ha, for du kan bare leie. Du kan få custom-laget akkurat det du vil. Ja, jeg har aldri kjøpt noen sånne ting. Sånn, jeg er ikke noen sånn merkemann. Det er bare fordi jeg synes ikke det er så fint. Unntatt Puma. Ja. men jeg synes ikke det er sånn fint. Sånn, altså, det er sikkert fine ting, men jeg synes ikke det er noe sånn utpreget. Nice. Og så er jeg sammen med en dame som er litt sånn ikke glad i at man bruker penger på sånne ting. Men jeg helt enig, jeg skjønner ikke hvorfor alle vet at du sitter på en ukelønn på 200 000 pund. Altså, tror du at vi synes at du er fet med Louis Vuitton toalettmappe? Liksom? Altså, jeg, jeg skjønner det ikke heller. Nei. Men jeg ser det argumentet, men jeg ser også argumentet at hvis du er 23 år og tjener så mye penger, og så kanskje du er fra liksom slummen i Afrika eller Ecuador eller sånn som han der hva heter han, Moise Caicedo eller hva faen heter han fra, jeg kjenner ikke til han, er fra Brighton som signert for Chelsea nå, som har liksom Chelsea som barndomsdrøm, og så er det bildet fra han hvor han er liksom i slummen i Ecuador da. Og så tjener du da plutselig 200 000 pund i uka. Kan skjønne at du har lyst til å kjøpe en luksusveske i nyhåndet. Men også ser du, det morsomme er jo stilen til de ulike, og der synes jeg også let the thousand blossoms bloom, holdt jeg på å si, men når du ser Aubameyang som har, han har bare sånne megaglorete Lamborghiner, og de er i sånn glins lilla, glins gull, altså han går bare for de sykeste fargene. Og så matcher de skoene hans. Ja, men det er jo morsomt. Men hva er, vi skal runde av etter hvert, men jeg tenkte hva med å høre med deg om du som er tett på norsk fotball, hvem er den beste elitserien nå? Spiller? Ja, eller nevn noen navn som du virkelig synes er utrolig gode, men som kanskje ikke får den oppmerksomheten. Folk vet jo hva Magnus Wolf Eikrem på en måte, men... Ja. Nei, det er en sånn fyr, hva heter han, Solholm. Han i Odd, ja. Ja, han er fet. Han er god. Nei, en underkommunisert, som nå har blitt solgt til, fra oss til Slavia Praha, er Konrad Wallem. Han synes jeg
Han tror jeg man kommer til å se mye av i fremtiden. Forholdsvis ung, par og 20. Hvordan har han spilt da? Spilte i Odd. Fra, han spilte sentral midtbanespiller, offensiv. Bare han har det meste. Han dro for 20 millioner til Tjekka nå. Og så synes jeg han Brekalo i Viking. Han får jo mye hype om dagen, da. Han er mange som er interessert i han. Men han er veldig god. Så synes jeg en Gustav Valsvik, stopperen til Strømsgodse. Han synes jeg er veldig god. Ellers så er det liksom, jeg synes det bare er en generelt mye bedre nivå i Norge enn man kanskje tror. Ja. Så da jeg dro ut og så satt og så på det hjemme, så ble jeg sånn, shit, hele produktet er jævlig mye bedre enn man tror når man står i det. Ja, hva tenker du når folk sier at norsk fotball er så dårlig? Nei, da tenker jeg at du ser ikke norsk fotball. Ja. Det er så mange jeg har hørt om som bare, fy faen, norsk fotball, det er av oss. Altså, ja, du spiller Eliteserien, det er ikke akkurat, det er ikke akkurat Premier League, liksom. Så, alle er jo klare over det, men faen, La Liga er jo ikke Premier League det heller. Mm. Så, altså, ingenting er Premier League, for det er jo det man har vokst opp med, lagene, pengene som bruker seg helt annerledes. Det er mange dårlige kamper i Premier League også. Ja. Altså, det er mange gode spillere, men det er mye kjedelig ja. Fotball der. Men noe jeg ser ofte på, jeg sjekker jo scores på VG Live, som har en sånn oversikt øverst over nordmenn i utlandet, heter den, altså morsom. Mm. Og der ser du hvor utrolig mange nordmenn som er i Danmark. Ja. Er det et sted man som spiller Eliteserien man ønsker å dra til? Eller er det på, altså, hvor er det opp eller bortover eller nivå? Hvordan er det? Det er, nivåmessig så er Norge kanskje det beste landet i Norden, Skandinavia. Er det? Ja. Og det mener jeg med hånden på hjertet, at sånn, det vil jeg si. Mm. Norge er bedre enn Sverige, svenske ligaen, og det er jo færre lag i Danmark. De beste laget, de to-tre beste lagene er kanskje liksom samme som de to-tre beste i Norge. Kanskje til og med bedre, men ligaen. Men det som er med Danmark og Sverige, er at det er mye diggere for nordmenn å spille i Danmark, fordi det er kunstnerskatt. Så drar jeg til Danmark og spiller der 5 år, så får jeg 25% skatt. Okay. Så i tillegg til at det er danske kroner, så ja. Skatter jeg 25%. Mens i Sverige, så skatter du 12% på sign-on din. Så du kan få en helt vanlig lønn, men så kan de gi deg en vill sign-on, og så har du 10%-12% skatt på den. Så det er derfor folk vil dra til Sverige og dra til Danmark, fordi du tjener mye mer. Det er litt sånn triksing og mixing. For jeg har tenkt på det, for jeg ser at folk er i Hobro, og så så jeg, er det O igjen, han som var i Stabæk og Molde, Brønby. Som nå var i Brønnby. Mm. Og der du bare scroller bortover, så ser du bare, fy faen, det er mange Sigurd nordmenn. Sigurd Oste, det er vel i Brønnby, han godes. Og Iver Fossum er vel i Danmark. Ja, bare, Daniel Granli var det. Det er utrolig hvor mange som er i Danmark, har skjønt. Det er ikke skjønt, og mange av de er liksom, det er mange navn jeg ikke kjenner, men så er det mange navn jeg kjenner som på en måte var, ja, var, var ganske sånn navn man kjente til i Norge. Først har jeg ikke skjønt om er det fordi de går opp eller bare bort. Ja, så når eller du tar bort, bare liksom. Rent nivåmessig da, så vil jeg ikke si at Norge er noe tilbake snevre tvert imot. Nei. Men vi er jo både geografisk, men også fotballmessig nærmere Tyskland og Nederland og Belgia fra Danmark. Så når du spiller i Danmark, så er på en måte veien til Tyskland, veien til Nederland, veien til Belgia, er kanskje kortere da, fordi øynene rettes naturlig nok mot nabolandene dine. Og så spilles du på gress stort sett i Danmark. Okay. Og det er jo, uansett hvordan du vil gjøre øynene på det, det er en forskjell, og det er mer attraktivt for klubber å se på en spiller som har spilt karrieren sin på gress da. Ja, for de som ikke kjenner til forskjellen. Det er to forskjellige idretter. Ja. Det, du mener at det er såpass? Ja, ja. For i Norge så er det jo cirka halvparten av kunstgress med på stadion. Sikkert mer. Og hva er det utlendingene tenker om det? Nei, altså de fleste skjønner jo hvorfor, fordi det snør jo halvparten av året også. Men hva er de er redde for liksom, at det skal gjøre med spillerne? Det er bare at ballen spretter annerledes, ballen ruller annerledes. Du har en annen spillestil, fordi det går fortere, du har mer feste, så alt går fortere på kunstgress. Mm. Så de er redde for at når du da kommer på, at du bare ikke skal...
jeg vet ikke hva ja, det men det liksom bare sånn, alt annerledes da, spretten, følelsen, hastigheten, ting du gjør på kunstgress, får du ikke til på gress da, med liksom ballkontroll og liksom finte ting og sånn, oppleves helt annerledes. Så jeg synes jo at den der kunstgressdebatten helt legitim, fordi det to forskjellige ting, men når man, det bare et kostnadsspørsmål. Det koster bare mad spennende å holde en gressbane ved like i Norge. Ja, så kan du sikkert ha så mye penger du vil, men at det, altså hvis ikke du, eller kanskje ikke, men hvis du Tromsø, så kan du ikke ha gress. Nei. Altså. Og være klar til seriestart, og nei. Så vidt jeg, eller kanskje hvis du har ekstremt mye penger, men det blir jo helt merkelig. Jeg skjønner det kjempegodt, ja, men det, jeg forstår også de som synes det frustrerende, egentlig. Ja, enig. Men hva veien videre nå da, for Sondre Solholm Johansen? Nei. Du bor nede i, du bor i Skien? Jeg har leilighet i Skien, og så bor jeg i Asker. Okay. Så jeg pendler en del, og de dagene hvor vi har doble økter, hvor jeg ikke er hjemme før 5-6-tiden, så sitter jeg litt langt inn og kjører til Asker. Ja. Så da blir jeg over der, og så dagen før kamp og sånn, ofte i helgene så er jeg i Skien. Så jo, veien videre er jo egentlig... holdt jeg på å si, prøve å holde meg skadefri, og så plutselig dukker det opp et nytt utlandseventyr. Og hvis ikke, så er jeg ganske content med sånn karrieren har gått, og håper å være ferdig om noen år. Ja, begynner å bli lei. Ja, jeg har vært lei siden jeg var 19, men samtidig så er det liksom... Det høres teit ut da, men når du er god på noe, hvorfor ikke bare prøve å gjøre det ordentlig og se hvor det tar deg? Og jeg har fått oppleve ting som jeg bare har drømt om, eller som jeg har drømt om siden jeg var liten, og som de fleste gutter og jenter for så vidt, bare kan drømme om. Mm. Så jeg, det er en litt sånn der respekt-greie at jeg ikke har villet på en måte takke for meg. Jeg vil se hvor langt jeg kan nå, og... oppleve noe jeg alltid har lyst til å oppleve, selv når du står i det og alle venner dine skal dra på den årlige kjømmeturen og du ikke får vært med på det og du fikk ikke være med på russetiden, du kan ikke gjøre noe som altså, nei, sorry, jeg kan ikke bli med å spille paddle i dag, jeg må ligge beina høyt. Ja, det er ikke noen grunn bare at det... Nei, det er bare, jeg må bare være klar til trening i morgen. Altså, så de tingene, jeg er jo dritvanlig. Jeg er en helt vanlig fyr. Jeg er ikke en sånn fotballmann som er bare liksom det eneste jeg liker å gjøre er å sitte inn og spille PlayStation og spise pasta, ris og kylling og dra og trene og triks og greiene. Det er ikke sånn jeg er. Så veien videre er liksom bare å prøve å ha det morsomst mulig, prøve å nå så langt jeg kan enda, og mens jeg enda er i det, og mens jeg enda er i en kontraktsituasjon, så er jeg 100% dedikert. Og så er det liksom å bare ta... Ja, når karrieren... Nei, når kontrakten er ferdig, så får jeg bare se hva som skjer. Om jeg er keen på mer eller ikke. Rått, men du synes du er lei for at du var 19 år. Jeg er litt satt på spissen, men sånn... Jo, men jeg skjønner hva du mener, og du sa det i sted også. At jeg har ikke så mange av vennene mine som er den typen opptatt av fotball. Og jeg regner med at de som virkelig interessert i fotball, og så hører på meg og skjønner at jeg heller ikke egentlig er det, men jeg følger med litt sånn i rykk og napp. Ja. Men jeg vil bare tro at det blir en litt sånn krasj. Har det noen vært en krasj med din personlighet inn i miljøer hvor fotball er alt? Ja. Det er jo, altså, Mjøndalen var jo egentlig perfekt for meg, for da fikk jeg den der, fikk lov til å, eller fikk lov, det var vel en slags sånn ukommunisert aksept for at det var greit å dra ut et par ganger i uka og kose seg, liksom. Øl på en tirsdag, ja, hvis faen, torsdag, ja, faen, kava torsdag på Maboli. Altså, sånn, det, altså de greiene, det gjorde at jeg fikk være den jeg var, da, og fikk gjøre de tingene jeg likte å gjøre. Ja. Ikke at min personlighet handlet om å drikke, men min personlighet var veldig mye sånn, rundt vennene mine og hva er det vi kan gjøre sammen da, ja. Og når du er 22, 23, 24, hva er det folk gjør? Jo, du drar og drikker, du koser deg, og du har et, ja, du nyter kveldene og nyter hva Oslo har tilby. Og det var det jeg gjorde i de årene der, og så
kommer det et naturlig punkt hvor du, jeg måtte velge litt da. Nå får du muligheten til å lære utenlands og gjøre det ordentlig, og så da gjør vi det. Og så nå er jeg jo blitt litt eldre, og da er det jo naturlig at det ikke er så mye drikking og festing generelt. Så nå er det jo litt mindre av det, og så får vi se. Jeg er ganske sikker på at hvis jeg fortsetter å gjøre sakene mine bra nå i Elitserien, så kommer det til å dukke opp tilbud jeg har lyst til å vurdere. Ja. Så får vi se hvor det er i livet da. Ja, men det er bra. Men takk for at du kom da. Takk for meg. Hjem til stua.